gris. Dette er lillebroren min, Georg. Dette er mamma gris. Og dette er pappa gris. Peppa gris. Åh, jeg hadde glemt hvor glad jeg er i å sykle. Åh, jeg hadde glemt hvor tungt det er å sykle oppover. Bakken begynner å bli ganske bratt. Jeg liker ikke å sykle oppover. Men se den flotte utsikten! Åh, du store, dette er hardt arbeid. Mamma gris, du tror jo ikke! Unnskyld, pappa gris, jeg var så betatt av utsikten. Peppa og familien hennes har kommet opp på toppen av åsen. Og der er alle vennene hennes. Hallo, Peppa! Hallo! Vi skal ha kappløp med syklene våre. Vil du være med på løpet, Peppa? Ok, hvis vi bare kan sykle nedover, så. Ok. Peppa og vennene hennes skal ha kappløp ned bakken. Er alle klare? Nei! Dere kan starte når jeg tuter med hornet. Sånn som dette. Pedro har startet for tidlig. Stopp, Pedro! Løpet har ikke begynt ennå. Unnskyld, herr gris. Jeg skulle bare la dere vite at hornet lyder sånn som dette. Stopp! Stopp! Beklager, Pedro. Denne gangen var det min feil. Neste gang jeg tuter med hornet, da er det start. Sa han start? Jeg tror det. Start! Jeg kjør da, Peppa. Men pappa, du tutes ikke med hornet. Passehund er i ledelsen. Vent på meg! Oui! Hjelp ham! Godt gjort, Peppa! Ja, jeg er veldig flink til å sykle nedover. Får vi komme inn? Nei, for dette er gutthulen. Den er bare for gutter. Men jeg liker sånne slott. Slott er ikke like fint som trehytter. Kom, jenter. Jeg er kongen på slottet. Og alle slott må ha et flagg. Wow! Oi, de har et flagg. Vi trenger ikke et tåpelig flagg. Her kommer bestemor gris. Hei, jenter. Har dere lyst på noe? Kan vi få et flagg? Og det må være bedre enn det guttene har. Jeg skal se hva jeg finner. Jeg er kongen på slottet. Ho-ho! Alle slott må ha en telefon. Hold denne. Hold dette snøret stramt, så kan dere snakke med guttene. Vi vil ikke snakke med guttene. Og vi vil i hvert fall ikke snakke med jentene. Bestemor gris har funnet et flagg til jentehytta. Denne kjolen blir et fint flagg. Tusen takk, bestemor. Det er ikke så fint som guttenes flagg. Skulle ønske vi var i slottet. Alveprinsesser bor i slott. Hvis jeg var en alveprinsesse, ville jeg bodde i en trehytte. Kan vi komme bort til dere? Vær så snill. Bare hvis dere sier at slottet vårt er best. Slottet er best. Jeg blir her i trehytta mi. Slottet er supert. Huff da, det regner, og slottet har ikke noe tak. Peppa og Georg synes det er gøy når posten kommer. Vi har fått to brev i dag. Dette er til pappa gris. Åh, så spennende. Kjære herr gris, vennligst betal regningen snarest. Åh. Hva er en regning? Det høres ikke noe morsomt ut. Ho-ho-ho, nei, regninger er ikke morsomt. Mamma, er det andre brev til deg? Nei, dette er til Peppa og Georg. Wow! Et brev til Georg og meg! Vil dere komme i bursdagen min? Hilsen Zoe Zebra. Zoe har invitert Peppa og Georg i bursdagsselskapet sitt. Yippie! Nå må dere skrive et svar til Zoe for å si at dere kommer i selskapet. Kan du hjelpe oss å skrive det, mamma? Å, ja da!
Peppa og Georg skal skrive et svar til Zoe. Hva vil du si til henne? Kjære Zoe. Kjære Zoe? Så vet jeg ikke hva vi skal skrive. For eksempel, vi vil gjerne komme i selskapet ditt. Vennlig hilsen, Peppa og Georg. Hvilken konvolutt skal vi bruke? Den røde. Til Zoe Zebra. Og helt til slutt, frimerke. Nå er brevet klar til å postes. Her er postkassa, og her er Hasse, Susi, Pedro, Katrine og Emily Elefanten. Alle sammen poster brev. Og her er Peppa med brevet sitt. Sånn. Men hva skjer nå da? Hallo alle sammen! Hei, Peppa! Fikk du brevet mitt om bursdagsselskapet? Ja, og jeg har skrevet et svar til deg. Åh, så fin! Åh, du verden! Så mange brev i dag! Og dette brevet er fra meg. Det er veldig, veldig, veldig viktig. Pappa Gris trekker opp gjøkuret. Sånn. Pappa Gris stiller klokka på riktig tid. Klokka er nesten 9. Pappa, kan vi få se gjøken nå? Ja, ja, dere skal snart få se gjøken. Hvordan ser den ut da, pappa? La meg tenke litt. Den beveger hodet sitt, sånn her. Og så flakser den med vingene, sånn her. Og den sier... Koko! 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 For en bråkete liten gjøk du er, Georg. Se! Nå er det like før det skjer noe. Wow! Dumme Georg, du gikk glipp av gjøken. Gjøken var en kjempeflott fugl. Den sa koko! Og du gikk glipp av den. Ikke tenk på det, Georg. Du kan se gjøken neste gang. Men da må du vente. Gjøken kommer bare ut én gang i timen. Å vente er kjedelig. Kom igjen, Georg, så går vi ut og leker. Georg vil ikke ut og leke. Han venter på å se gjøken. Klokka nærmer seg 10. Georg har ventet på gjøken i nesten en time. Georg, bli med å leke. Herre dinosaur vil også leke med deg. Grrr. Dinosaur. Georg gikk glipp av gjøken nå igjen. Så, Georg. Gå ut og lek i hagen, du. Her er Susi Sau, Katrine Kanin, Hasse Hund, Zoe Zebra, Kara Katt, Emily Elefant og Pedro Pony. Peppas venner er flinke til å gå på skøyter. Peppa vil også gå på skøyter. Hallo, alle sammen. Hei, Peppa. Er det første gangen du prøver å stå på skøyter? Ja. Jeg kan godt lære deg det. Nei, takk, Susi. Jeg er sikker på at jeg kan det fra før. Ok, bli med meg da. Dette er jo helt umulig. Jeg vil ikke gå på skøyter aldri mer. Så, Peppa. Alle faller innimellom når de går på skøyter. Det gjør jeg også det. Se nå. Hopsie daisy. Ho-ho. Dumme pappa. Ho-ho-ho-ho. Georg, vil du gå på skøyter? Nei. Georg har aldri gått på skøyter før, og han er litt redd. Jeg tar meg, Georg. Så kan du lære Peppa å gå på skøyter. Det er lett å gå på skøyter, Peppa. Bare spark fra med beina og skli. Spark, spark, skli. Skjønner? Spark, spark, skli. Spark, spark, skli. Dette er enkelt. Jeg klarer det på egen hånd nå, mamma. Spark, spark, skli. Spark, spark, skli. Veldig bra, Peppa. Se på meg! Jeg går på skøyter! Peppa gjør det veldig bra! Ja, jeg er en veldig god lærer.
Brems nå, Peppa! Ellers krasjer du med noen. Ikke vær redd, mamma. Jeg er veldig god til å gå på skøyter. Hvor er bremsen? Nei, jeg glemte å lære Peppa hvordan man stopper. Ah, jeg klarer ikke å stoppe. Se opp! Mamma lærte deg å gå på skøyter, men jeg lærte deg hvordan du faller. Ja, og jeg er veldig flink til å falle. Georg, vil du også gå på skøyter? Nei. Jo, kom, Georg. Det er gøy. Jeg skal lære deg. Aller først så må du... Georg, kom tilbake. Jeg lærer deg å gå på skøyter, jo. En overraskelse. Georg går glimrende på skøyter. Wow! Se på Georg! Oi! Peppa og Georg kan ikke se hverandre. Peppa og Georg elsker å leke i det høye gresset. Pappa Gris vil lese avisen sin. I dag passer det godt å bare slappe av. Pappa Gris liker å slappe av. Å, du store min, Pappa Gris. Vi har vist latt hagen vokse ut av kontroll. Hva mener du med det, Mamma Gris? Gresset? Det må klippes. Jeg synes det er fint, jeg. Sånn litt villmarksaktig. Mamma, pappa, bli med å leke det høye gresset. Det er gøy. Ok, vi kan leke med denne flekkeballen. Ja! Hvor ble det av den? Ballen ble borte i det høye gresset. Nå finner vi den aldri. Kanskje det er på tide å klippe gresset? Ja, pappa Gris. Jeg henter gressklipperen. Den må være her inne. Her er den. Pappa Gris har funnet gressklipperen. Den er litt gammel og rusten. Sludder! Den tar gresset på null komma niks. Den er litt rusten, ja. Jeg kan jo ringe bestefar Gris og spørre om vi kan låne hans gressklipper. Du trenger ikke å ringe bestefar. Jeg må bare dytte litt hardere. Gressklipperen til pappa Gris er i dårlig stand. Jeg har det. Vi ringer bestefar. Hallo? Du snakker med bestefar Gris. Hallo, bestefar Gris. Kan du hjelpe oss å klippe litt veldig høyt gress? Ja, så klart. Jeg kommer med en gang. Ha du. Dette er nok en jobb for Betsy. Peppa og Georg er hos tannlegen og venter på å bli undersøkt. Venting er kjedelig. Dette bladet er jammen interessant. Det står bare om poteter. Peppa, Georg, nå kan dere komme inn til tannlegen. Hurra! Dette er doktor Elefant, tannlegen. God dag, Peppa. Har du pusset tennene godt? Ja, doktor Elefant. Flott. Nå, hvem først? Jeg først, for jeg er stor jente. Se på meg, Georg. Da kan du se til deg opp. Hold deg fast. Og gap opp, er du snill. Litt høyere takk. Sånn, ja. Nå skal vi se her. Doktor Elefant bruker et lite speil til å se på Peppas tenner. Jeg håper ikke du har spist for mye søtsaker, Peppa. Det er ganske vanskelig å snakke med munnen på hvitt gap. Sånn, nå er du ferdig. Du har rene, pene tenner. Hun tar etter meg. Kan jeg få den spesielle rosa drikken? Ja. Men du må ikke svelge det. Spytt ut igjen. Georg, nå er det din tur. Nei! Georg vil ikke at det skal være hans tur. Kanskje du kan holde her, dinosaur, mens tannlegen undersøker deg? Dinosaur! Hyggelig å hilse på deg her, dinosaur.
Dette er ingen ekte dinosaur. Den er bare av plastikk. Hold deg fast. Du er veldig flink, Georg. Nå får jeg se tennene. Fru Kanin kjører bussen. Full fart forover! Hei, Josi! Elever, hør etter nå. I dag skal vi på tur opp i fjellet. Jippi! Har alle med seg matbokser? Ja, fru Gazelle! Fru Gazelle, kan vi få spise lunsjen vår nå? Peppa da, det blir lunsj når vi kommer opp i fjellet. Peppa, hva har du i matboksen din? Et rødt øple. Jeg har et grønt øple. Vi bytter. Ok. Peppa, Susi, hva gjør dere nå? Susi sa jeg skulle åpne matboksen min. Peppa sa vi skulle bytte epler. Ja, men spar nå litt til fjellturen da. Ja da, fru Gazelle! Bussen er kommet til foten av fjellet. Veien opp på fjellet er veldig bratt. Kom igjen, buss! Dette klarer du! Kom igjen, buss! Hurra! Peppa og de andre er på toppen av fjellet. Se på utsikten! Wow! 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 Hvem sa det? Det er ekkoet ditt. Hva er et ekko? Et ekko er lyden du hører når du snakker høyt oppe i fjellet, som dette. Jodleiho! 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 Det er morgen. Peppa og Georg skal besøke Katrine Kanin i dag. Mamma Gris kan kjøre, så skal jeg lese kartet. Er du sikker på det? Vi kjører oss alltid bort når du leser kartet. Vi kommer nok frem. Ja vel. Er alle sammen klare? Ja, mamma Gris. Så la oss dra! Peppa og Georg er veldig spente. De har aldri vært hos Katrine Kanin før. Pappa, er det langt igjen? Ifølge kartet bor Katrine på den neste haugen. Dette var merkelig. Det er her Katrine Kanin skulle bo. Vi har kjørt oss bort. Det er bare et gulrotbedd her. Hvor er det Katrine Kanin bor, hen, tro? Hei, alle sammen! Hei, Katrine! Skal vi leke sammen på soverommet mitt? Soverommet? Men hvor er huset ditt da? Peppa kan ikke se Katrines hus noe sted. Denne haugen er huset vårt. Det heter en kaninhule. Jeg skal vise dere. Ha det så lenge. Ha det, pappa. Kom inn. Vi har ingen trapper, men vi har tunneller. Wow. Katrines hus er litt annerledes enn Peppas. Her er soverommet vårt. Wow. Der er seng, og et vindu, og en lekekasse, akkurat som oss. Ja, klart det. Jeg liker huset ditt. Skulle ønske jeg var en kanin. Jeg har det. Skal jeg lære dere begge å være en kanin? Ja, gjerne. Først må dere rynke på nesa og pipe. Sånn her. Squeak, squeak. Squeak, squeak. Veldig bra, Peppa-kanin og Georg-kanin. Peppa, kan du se noe interessant her ute? Bare trær og trær og enda flere kjedelige trær. Du ser ikke godt nok etter, Peppa. Ok, så skal jeg se godt etter. Men det er ikke noe mer å se på. Hva er det? Peppa har funnet noen fotspor. Hvem har lagd de sporene? Dinosaur! Georg, det er ikke dinosaurspor. Skal vi følge sporene og se hvem som lagde dem? Ja! Shhh! Vi må være veldig stille, så vi ikke skremmer bort noe. Ja, mamma. Georg, shhh!
Peppa og Georg følger fotsporene. Se! Sporene ble laget av en liten fugl. Den flyr opp i et tre. Wow! Her, Peppa, ta en titt i kikkerten. Kikkerter får alt til å se større ut. Jeg ser en, to, tre fugleunger. Og hva spiser de, tro? Æsj, de spiser mark. Det er ekkelt, det. Georg har funnet flere fotspor. Åh, så små fotspor. Disse sporene blir laget av maur. De samler blader de skal spise. Har de tenkt å ha salat til lunsj? Ja. Mens vi snakker om lunsj, skal vi spise nå? Og nistekurven? Pappa Gris, du glemte nistekurven i bilen, ikke sant? Jo, men det er ikke noe problem. Vi går bare tilbake til bilen og spiser. Men hvilken vei skal vi gå? Det ser vi på kartet. Denne veien. Au! Hvem satte det treet der? Det står ikke på kartet. Åh, pappa Gris, har vi gått oss bort igjen? Ja. Hvor er bestemor Gris? Hallo, vennene mine. Det er stemmen til bestemor Gris, men hvor er hun? Bestemor Gris? Her er jeg. Bestemor Gris! Bestemor Gris! Hvorfor er bestemor på taket? Jo, vi rydder på loftet. Hva er loftet? Det er der vi legger de gamle tingene våre. Sånn som deg, bestefar? Haha! Ting som er enda eldre enn meg. Kan vi hjelpe til? Alright! Loftet til bestemor og bestefar er helt øverst i huset. Der er luken til loftet. Hvordan kommer vi opp dit da? Jeg har et smart knep. Hallo, små vennene mine. Det er bestemor. Bare kom opp. Dette er loftet vårt. Wow. Det er veldig fullt. Ja, det er fullt av gammelt skrot. Peppa og Georg skal hjelpe oss med å finne ting å kaste. Flott! Vi kan begynne med å kaste denne kassa. Nei, ikke den da. Men trenger vi denne da? Ja, men det er jo flaskeskuta mi. Og denne. Det er den andre flaskeskuta mi. Og disse. Det er de andre flaskeskutene mine. Jeg trenger alle sammen. Vel, noe må vi kaste. Men hva med denne esken her da? Nei, ikke hattene mine. Uff da, vi orker hvis ikke å kaste noe. Jeg vet det, vi lar Peppa og Georg bestemme. Ok, da kaster vi den gamle kofferten. Hva? Ikke den vel? Det er ikke noen hvilken som helst koffert. Det er en platespiller. Pappa Gris har laget middag. Peppa! Georg! Nå er det middag! Det er spaghetti! Er det noe i veien, Peppa? Peppa og Susi har kranglet litt i dag. Men nå savner jeg Susi litt grann. Vi kan jo ringe henne. Hallo, fru Gris. Kan Peppa få snakke litt med Susi? Hallo, Susi. Hallo, Peppa. Vi kan være venner igjen hvis du sier du angrer. Jeg angrer på at jeg sa du jukset, selv om jeg så at du gjorde det. Ja, da angrer jeg på at vi har vært bestevenner. Det gjør ikke noe. Det er enkelt å finne en ny bestevenn. Det er en fin solskinnsdag, og alle barna er på lekeplassen. Hassehund står på karusellen med sin bestevenn, Pedro Pony. Georg er i dumphusken med sin bestevenn, Richard Kanin. Susi Sau sitter i husken, helt alene. Peppa spiller minigolf, helt alene. Så kommer Emily Elefant. Får jeg bli med? Ja! Emily, Susi Sau er ikke min bestvenn nå lenger.
så du kan være bestevennen min. Men min bestevenn er Kara Katt. Miau. Zoe, hvis du vil, så kan du være bestevennen min. Men bestevennen min er Katrine Kanin. Mamma Gris ser på lekeskap på internett. Aha! Nå, hvilket skal vi velge? Kan vi få det der, mamma? Det ser perfekt ut. Mamma Gris bestiller lekeskapet. Gratulerer! Ditt lekeskap er nå bestilt. Oh, yippie! Det er morgen, og postmannen, herr Zebra, kommer med en spesialpakke. Spesialpakke til frøken Peppa Gris og den unge herr Georg. Hva er det? Det er et lekeskap. Åh, det virker litt flatt. Ja, dere må sette det sammen. Åh. Ingen fare, Peppa. Det er ingen sak for mamma og pappa å fikse det. Ha det! Ha det! Ha det! Hva skal vi gjøre nå? Nå setter vi sammen lekeskapet. Ja! Det var rart. Det er ingen anvisninger. Kanskje det er så lett å sette opp at det ikke trengs anvisninger? Mamma, kan vi hjelpe til? Ja. Først må jeg ha en hylle. Her er en grønn hylle. Tusen takk, Peppa. Og så må jeg ha 4 bein. 1, 2, 3, 4. 4 blå bein, mamma. Supert! Dette er gjort på et blunk. Her er en rød dør, mamma Gris. Tusen takk skal du ha. Sånn, ferdig. Kjempebra, mamma Gris. Det er veldig lite. Hvordan skal vi få plass til alle lekene? Ja, det er kanskje litt lite. Åh, Georg har funnet en del til. Kanskje det er en ekstra hylle? Åh. Ja, her er det vi skal slå leir. Pust inn den herlige, friske luften, unger. Ja, sånn skal det pustes. Nå setter vi opp teltene våre. Peppa og klassen hennes setter opp teltene sine. Elever, nå må hver og en av dere finne en å dele telt med. Susi, vil du dele telt med meg? Jeg har lovt å dele med Zoe. Åh, unnskyld, Susi. Men jeg har lovt å dele med Katrine. Katrine, du lovte å dele med meg. Åh, ja. Emily, hvem vil du dele telt med? Zoe. Ok. Flott. Nå kan du dele telt med meg. Ok. Nå trenger jeg kvister til å lage leirbål med. Vi kan finne kvister. Men Pedro og jeg vil finne kvister. Ja, da kan alle gå og finne kvister. Peppa og vennene hennes samler kvister til leirbålet. Veldig bra! Det er kveld, og Peppa og vennene hennes sitter rundt leirbålet. Dere, skal vi synge en sang? Ja! Kan vi ikke ta Bing Bong-sangen? Åh, jeg vet ikke. Åh, jo, og fru Gazelle, vi tar Bing Bong-sangen da. All right. Vi slår av et klang og synger vår sang med et bing og et bang og et bing. Bang, bing, boom, bing, bang, bing. Bing, bang, bing, bing, bang, bing. Peppa, ring med klokken. Skål bli, kapten Peppa. Jeg er litt sulten, jeg. Det er jeg også. Bestefar la igjen litt mat ned i byssa. Hva er en bysse? En bysse er et lite kjøkken på en båt. Bli med og se. Peppa og Georg blir med inn i båten. Wow! For et bittelite kjøkken. Hvor er maten da?
Det naturlige stedet er vel her. Der var det ingen mat. Da må den være her. Og det er heller ikke mat. Dette kjøkkenet har alt mulig på feil sted. Wow, en TV. Pappa Gris finner ikke maten. Nei, nå gir jeg opp. Hvis dette var kjøkkenet mitt, ville jeg hatt maten her. Så flott, Peppa! Peppa har funnet maten. Så godt! Der er Elne. Hallo, Froan. Vil du ha litt brød? Peppa og Georg liker å mate endene. Pass opp! Langt siv forut! Ingen fare. Bestefars båt kommer lett gjennom det. Sitter vi fast? Neida, vi tar reversen. Sitter vi fast nå? Ja. Uff da, bestefars båt sitter fast i sivet. Jeg skal gå ut i og skyve litt. Vær forsiktig da, pappa Gris. Jeg vet hva jeg gjør. Når jeg sier kjør, start motoren. Ja vel, kapten pappa Gris. Kjør! Pappa Gris skjøv båten ut av sivet. Hurra! Mamma Gris prøver lysbryteren, men lyset kommer ikke på. Det må være et strømbrudd. Hva er et strømbrudd? Et strømbrudd er når vi ikke har elektrisitet. Hva er elektrisitet? Elektrisitet er det som får alt til å virke i huset vårt. Kommer elektrisiteten tilbake? Ja, og i mellomtiden må vi finne fram en lykt. Jeg tror vi har en lykt nede i kjelleren. Ok, jeg går og henter den. Er du sikker på at det går bra, da? Ja da. Jeg ser veldig godt i mørket. Hvem la den der? Pappa, slo du deg? Nei da. Det er bare litt mørkt her nede. Nå kom jeg på det. Jeg tror lykten er på kjøkkenet. Aha! Mamma Gris fant lykten. Kan jeg få lov til å holde lykten, mamma? Vær så god. Georg, se på meg. Peppa gjør seg skummel. Så, Georg. Det er bare Peppa. Nå må vi si til pappa at vi har funnet lykten. Pappa er fortsatt i kjelleren og leter etter lykten. Den må da være her et sted. Heldigvis var den på kjøkkenet hele tiden. Litt av et lykketreff. Nå må vi bare vente til strømmen kommer tilbake igjen. Og hvor lenge må vi vente? Som omtrent? Ja, jeg tipper vi må vente omtrent ganske lenge. Men Georg, jeg hadde tenkt å danse vi. Wee! Georg kaster ballen så høyt han kan. Og tar den imot. Det der klarer jeg også. Oi! Peppa bommet på ballen. Dette her var en dum lek. Her kommer Peppas beste venn, Susi Sau. Susi har med to tennisrekkerter. Hei, Peppa! Hei, Susi! Har du lyst til å spille tennis? Ja, det høres gøy ut. Ta imot, Susi. Susi bommet på ballen. Peppa bommet på ballen. Peppa og Susi synes det er gøy å spille tennis, men Georg føler seg glemt. Stakkars Georg. Du kan ikke spille tennis. Vi har bare to rekkerter. Jeg har en idé. Georg kan være ballgutt. Ja, det er en veldig viktig jobb. Georg skal være ballgutt. Han må hente ballen når den blir slått for langt. Her kommer den, Susi. Jeg bommet. Ballgutt! Tusen takk, ballgutt! Ballgutt!
Ballgutt! Ballgutt! Uff da, Georg liker ikke denne leken. Georg, hvorfor har du på deg romdrakten? Du skulle vært i pysjen nå. Georg er veldig interessert i romfart. Georg, ta deg romhjelmen, så kan du drikke melk. Nå er det leggetid, unger. Om kvelden liker Georg å høre på romuroen sin. Nei, verdensrommet nå igjen. Det er kjedelig. Rommet er aldri kjedelig. Det er fullt av stjerner. Jeg ser jo ingenting, jo. Det er for mørkt. Det er lettere å se stjernene når man er ute. Får vi lov til å gå ut nå? Peppa, du er jo i pysjen din. Kanskje. Hvis dere tar på dere jakker utenpå pysjene, så kan vi gå ut bare i kveld. Hurra! Pappa, hvorfor ligger du på ryggen på bakken? Det er lettere å se stjernene sånn. Se på de stjernene der, og trekk en strek mellom dem. Den heter Karlsvognen. Ah. Ja, og de to stjernene bakerst peker mot Nordstjernen. Wow! Nordstjerne, Nordstjerne, hei på deg, her er jeg. Kan vi kjøre en tur til deg? Ho-ho-ho. Nei, Peppa. Stjernen er alt for langt borte. Enda lenger borte enn til stranda? Ja. Men de virker mye nærmere i en stjernekikkert. Har vi en stjernekikkert da? Nei, men bestefar Gris har en stor stjernekikkert. Kan vi dra til bestefar og bestemor nå? Ho-ho-ho. Det er alt for sent. Vi kan vel dra bort bare i kveld, pappa Gris. Mens pappa Gris er på jobben, kan vi gjøre klar alle overraskelsene til ham. Først lager vi bursdagskaken hans. Vi har i smør, sukker og mel. Og så har vi oppi et egg. Og det viktigste av alt, sjokoladebitene. Mamma Gris lager sjokoladekake. Pappa Gris elsker sjokoladekake. Så rører jeg litt. Mamma, kan jeg få røre? Ja, Peppa. Peppa liker å røre. Georg vil også prøve. Ok, Georg. Nå har du rørt nok. Sånn, sjokoladekaken til pappa Gris. Hurra! Nå skal vi bare sette den i ovnen. Mamma, kan jeg slikke av skjeen? Ja, du kan slikke av skjeen, og Georg kan slikke av bollen. Jippi! Peppa og Georg elsker sjokoladekakeglasur. Stakkars pappa Gris, han går glipp av all moroa. Mamma, kan jeg ringe pappa på jobben og gratulere han? Det var en pen tanke. Her er kontoret hvor pappa Gris jobber. Hallo, dette er herr Kanin. Kan jeg få snakke med pappa Gris, tror du? Det er til deg, pappa Gris. Det høres viktig ut. Hallo, det er pappa Gris her. Gratulerer med dagen, pappa! Hurra for deg! Ho-ho. Tusen takk, Peppa. Ikke kom sent hjem da, pappa. Ha det! Ha det! Gratulerer med dagen, pappa Gris! Takk for det. Nå er det bare én ting igjen før pappa kommer hjem. Ja, bursdagsoverraskelsen hans. Shhh, Georg. Husk at det er hemmelig. Klar, ferdig, gå! Jeg kan løpe 100 kilometer i timen. Jeg kan løpe 1 000 000 kilometer i timen. Peppa, Susi, slutt å prate og løp! Åh! Katrine Kanin leder. Men huff da, Peppa og Susi ligger helt sist. Kom igjen, da! Kom igjen, Katrine! Katrine Kanin vant. Og Peppa og Susi kom sist. Vinneren av løpet er Katrine Kanin. Hurra! Tusen takk.
Jeg hadde vunnet hvis ikke du hadde snakket til meg, Susi. Så, Peppa. Husk, det viktigste er ikke å vinne, men å delta. Ja, pappa. Neste øvelse er lengdehopp. Georg og Richard må se hvem som kan hoppe lengst. Georg, løp så fort du kan, og så hopper du så langt du kan. Georg, klar, ferdig, gå! Georg har hoppet så langt han kan. Og nå er det Richard Kanins tur. Hvis Richard ikke tar fart, så hopper han ikke særlig langt. Richard Kanin, klar, ferdig, hopp! Richard Kanin hoppet lenger enn Georg. Og vinneren er Richard Kanin! Hurra! Georg, du må huske, det viktigste det er ikke å vinne, men å delta. Neste øvelse er stafett. Hvert barn må velge en forelder å løpe med. Georg har funnet brillene til Pedro. Dumme Georg. Her har du den. Tusen takk. Pedro, hvorfor går du med briller? Jeg må det, fordi optikeren sier det. Hva er en optiker? Faren min er en optiker. Han undersøker om du ser godt. Hvordan da? Kikker han inn i hodet ditt? Nei, han tar en synsprøve. Skal jeg gi deg en synsprøve? Ja, gi meg en synsprøve. Ok. Interessant. Lukk et øye og si hva du ser. Nå ser jeg Georg. Så lukker du begge øynene. Nå ser jeg absolutt ingenting. Ser du ingenting? Det var skikkelig interessant. Jeg tror du trenger briller. Gjør jeg det? Ja. Pedro, nå skal vi hjem. Jeg kommer. Ha det bra, Pedro. Nei. Ha det bra. Mamma, jeg må ha briller. Hva? Pedro ga meg en synsprøve, og jeg trenger briller. Jeg tror synet ditt er helt fint. Nei, mamma. Når jeg lukker øynene, så ser jeg ingenting. Men det er ingen som kan se noe med lukkede øyne. Hva er dette med å trenge briller? Pedro kan alt om briller, han. Faren hans er optiker. Ja vel, Peppa. Da tar vi deg med til optikeren til en synsprøve. Kan vi gå med én gang? Georg, vil du også ha synsprøve? Nei. Hallo, det er bestefar Hund. Hjelp, bilen vår vil ikke starte. Hasse, vi må ut på redningsoppdrag. Yippie! Her kommer hjelpen. Her kommer hjelpen. Se, der er Hasse og bestefar Hund. Hurra! Bestefar Hund vet alt om bilen. Er det alvorlig? Nei, dere har bare sluppet å få bensin. Hva skal vi gjøre? Jeg har nok av bensin på verkstedet mitt. Jeg tauer dere dit. Bestefar Hund tauer bilen tilbake til verkstedet sitt. Bestefar Hund fyller bensin på bilen. Takk for det, bestefar Hund. Så kommer Susi Sau og moren hennes i deres bil. Hei, Peppa. Hei, Susi. Vi slapp opp for bensin, men bestefar Hund reddet oss. Wow, det var spennende. Ha det så lenge. Ha det så lenge. Nei, all luften har gått ut av dekket. Må bestefar Hund komme og redde oss? Han må nok det. Hallo, det er bestefar Hund. Jeg skjønner. Ikke få panikk, mamma Sau. Jeg kommer. Her kommer hjelpen. Kan jeg få bli med? Hopp ombord, Peppa. Her kommer hjelpen. Her kommer hjelpen. Ha!
Hallo, Susi. Vi er kommet for å redde dere. Hurra! Hurra! Peppa må velge en leke til loppemarkedet. Peppa, har du bestemt deg? Du behøver bare å velge én leke. Ja, og den bidrar til å betale for nytt skoletak. Ok, da vil jeg gi bort Herr Dinosaur. Herr Dinosaur er favorittleken til Georg. Peppa, du kan ikke gi bort Herr Dinosaur. Kan jeg ikke? Nei. Nei, det er sant. Unnskyld, Georg. Dinosaur. Kan du ikke gi bort det gamle troll i eske? Ok, nå er det din tur, pappa. Hva? Alle må gi bort noe til loppemarkedet. Jeg gir denne hatten, og Georg gir ballen sin. Hva skal pappa gi to? Jeg vet det, han kan gi TV-en. Ikke TV-en, vel? Nei, den bruker vi for mye. Jeg har det! Pappas stinkende tøfler. Nei, lukter for vondt. Ja, jeg vet det. Pappas gamle stol. Men den er antikk. Hva betyr det å være antikk? Det er når noe er veldig gammelt og verdifullt. Men du fant den jo på fyllinga, pappagris. Den er ikke verdt noe. Den blir mye verdt når jeg får lappet den. Det har du sagt i evigheter, pappagris. Nå har jeg det. Jeg gir disse fine sokkene jeg fikk av bestemor. Fint. Jeg har kommet for å hente tingene deres til loppemarkedet. Her er de. Tusen takk. Og vil du ha med denne gamle stolen? Åh, ja, så snilt av deg. Det er første gang Georg er ved svømmebassenget. Du kan jo bare sette én fot i vannet. Kanskje du skulle prøve den andre foten? Kanskje Georg bør prøve begge føttene samtidig? God idé. Det er flott, Georg. Men du trenger ikke å plaske fullt så mye. Her kommer Katrine Kanin med lillebroren sin, Richard Kanin. Hei, Katrine! Hei, alle sammen! Richard, hold på dette brettet, så kan du øve på å sparke med beina. Georg, vil du prøve å sparke med beina? Det er bra, men prøv å ikke plaske. Store barn plasker ikke. Vi er veldig flinke til å svømme. Når Georg og Richard blir større, kan også de svømme som oss. Ikke sant, Katrine? Jo. Richard har en lekevannkanne. Hold opp, Richard. Uff da, Richard mistet vannkanna si ut i bassenget. Beklager, Richard. Jeg rekker den ikke. Den er for langt ned. Mamma! Jeg kan ikke svømme under vann. Ikke engang jeg kan svømme under vann. Kan du holde brillene mine, mamma gris? Hurra! Dette er parken. Vi er fremme! Yippie! Mamma, hvorfor er alle bladene våte og gule? Det er høst nå, Peppa. Om høsten blir været kaldere, og bladene skifter farge. Prr, som det blåser! Vi sparker ball og holder oss varme! Ja! Min tur! Den skulle da ikke gå den veien. Vinden blåser ballen av gårde. Ballen er i andedammen. Jeg bruker denne kjeppen for å nå den. Bare litt lenger på
pappa. Vær forsiktig, pappa gris. Å, ikke vær redd. Jeg har nesten... Pappa, er vannet kaldt? Ja, litt grann. Vinden har blåst ballen opp av dammen. Det var flaks. Ja, det var jammen flaks. Det begynner å blåse enda mer. Hold på luene deres. Å nei, vinden tok med seg lua til Georg. Så, Georg, pappa får nok tak i lua di. Fort deg, pappa! Se, den er i det lille treet. Jeg får klatre opp og hente den. Treet er alt for tynt til å tåle vekten din, pappa gris. Så, hvordan skal vi få lua ned? Enkelt. Jeg bare rister litt på treet. Kanskje jeg må riste litt hardere? Oi! Iskrem, kom med på! Det er fru kanin. Hun kommer med is. Hei, mamma gris! Hallo, fru kanin. Fire is, er du snill. Tusen takk, fru kanin! Georg, du glemte å lukke døra! Polly kan ha fløyet sin vei! Rolig nå, Peppa. Polly er sikkert inne fremdeles. Nei, det er hun ikke. Oh. Polly er blitt borte. Nå blir bestemor og bestefar veldig lei seg. Kanskje vi skal se etter i hagen? Se! Hva er det? Hva er det mamma gris ser i hagen? Der er Polly! Hurra! Men pappa, hvordan skal vi få Polly ned fra treet? Ikke vær redd, Peppa. Jeg skal redde Polly. Kom nå, Polly. Har du lyst på en kopp te? Å nei, Polly har fløyet høyere opp i treet. Uff da. Vær forsiktig, pappa. Ikke fall ned fra treet sånn som du alltid gjør. Slapp av, Peppa. Jeg skal passe godt på. Kom her nå, Polly. Fuglefri! Hva er det Georg skal, tro? Georg har hentet Pollys fuglefrø. Det er det beste Polly vet. Georg har fått Polly ned fra treet. Hurra! Hva er den lyden? Mobiltelefonen til pappa ringer. Hva? Hallo? Bestemor Gris. Hallo, pappa Gris. Er alle klare? Ja, pappa Gris. Da kjører vi. Dinosaur! Georg har glemt igjen herr dinosaur. Georg, du må ta bedre vare på herr dinosaur. Vi er alle sammen helt sikre på at det ikke er noe mer vi har glemt igjen. Ja, pappa gris! Teddy! Jeg har glemt Teddy! Hvor la du en Teddy da? Jeg tror det var på kjøkkenbordet. Peppa, du må lære deg å ta vare på Teddy. Teddy! Da prøver vi igjen. Alle klare? Ja, pappa gris! Da kjører vi! Her er spiseplassen. Nå er vi fremme. Hurra! Det er herlig med sånne skogsturer. Det er så stille og fredelig. Der er Zoe Zebra og pappaen hennes, herr Zebra postmann. Hallo, herr Zebra. Har du noe post til oss? Ingen levering i dag, nei. Jeg har fri i dag. Nei, vi skal ha piknik i dag. Vi også. Dere, hvorfor lager vi ikke en stor piknik? Ja! For en herlig piknik. Kan Georg og jeg få gå fra bordet og leke med Zoe? Ja, Peppa. Zoe, jeg har med tedden min. Jeg har med apen min. Dinosaur. Jeg har med et piknik-sett.
Skal vi leke piknik? Der er Emme. Det dukker alltid opp når vi skal ha piknik. Wow! Forstørrelsesglasset får øyet til Georg til å se digert ut. Det dere detektiver trenger nå er et mysterium å løse. Pappa, hva er et mysterium? Et mysterium er noe detektiver er flinke til å finne ut av. Som å finne ting som er blitt borte. Jeg har det! Vi kan finne lekedinosaurien til Georg. Den pleier alltid å bli borte. Dinosaur. Her, dinosaur er ikke blitt borte. Åh. Hva med brillene dine, pappa? Du leter alltid etter dem. Ikke i dag. Jeg har dem jo på meg. Det er urettferdig. Vi har ingen mysteriumer. Skal jeg lage et mysterium for dere? Ja, pappa. Pappa Gris skal lage et mysterium. Nå, hva ligger på bordet? Den lille fisken, Teddy, et troll i eske og herr dinosaur. Det stemmer. Se nøye nå, og prøv å huske alt sammen. Den lille fisken, Teddy, et troll i eske og herr dinosaur. Har dere dem i hodet? Ja. Ok, da må dere gå ut et lite øyeblikk. Jeg skal rope når jeg er klar. Det høres ut som at pappa går opp i andre etasje. Og nå kommer han visst ned igjen. Alright, dere kan få komme inn igjen nå. Det er en ting som mangler på bordet. Vet dere hva? Herr dinosaur er der. Den lille fisken, troll i esken. Så hvem er altså borte? Teddy! Ja visst, Teddy er borte. Godt gjort, Peppa og Georg. Det var veldig lett for oss. Vi er berømte detektiver. Som jeg sa, jeg bare slipper noen frø på bakken. En liten fugl spiser bestefar Gris blomsterfrø. Hei! Vekk fra frøene mine! Så det var der frøene mine havnet. I magen til den lille fuglen. To småfugler til spiser av frøene til bestefar. Se! Usch! Hva er alt dette bråket? Bestemor Gris, fuglene spiser opp blomsterfrøene mine. Så vi må jage bort fuglene. Det hjelper ikke å jage dem. De kommer bare tilbake. Se! Vi trenger et fugleskremsel. Hva er et fugleskremsel? Et fugleskremsel er en stråmann som skremmer bort fugler. En storartet idé, bestemor Gris. Jeg lager et. Kom alle sammen. Ha det bra, små fugler. Vi skal lage et fugleskremsel. Her er redskapsbua til bestefar Gris. Her er det nok av ting å lage fugleskremsel av. Først må vi ha to stokker og litt hyssing. Vi skal finne det. Peppa har funnet to stokker. Georg har funnet hyssing. Flott! Jeg binder stokkene sammen for å lage kroppen. Bestemor Gris har funnet litt strå og en gammel sekk. Det er flott! Jeg putter strå i sekken og lager hodet. Så må vi ha noe fugleskremsel kan ha på seg. Jeg har en veske med gamle klær. Georg har funnet en kjole. Tydelig til Georg, herr fugleskremsel vil vel ikke ha på seg kjole. Peppa har funnet en frakk. Nå er dagen snart over, og alle foreldrene har kommet. Mamma og pappa, vi har lagd en tidskapsel. Pappa Gris, akkurat tidsnok til å hjelpe oss å grave hull. Ja visst. Pappa Gris graver et hull i skolehagen til tidskapselen. Sånn! Kan vi grave den opp nå? Nei, den skal ligge i jorda i mange år. Jeg orker ikke vente så lenge. Peppa, du er akkurat som pappaen din da han var liten. Er jeg? Ja, jeg husker da jeg var hans lærer. Har du vært pappas lærer? Ja, og alle de andre foreldrenes. Ikke sant? Jo, frøkassen! Da
foreldrene deres var små, lagde de også en tidskapsel. Ja, vi gjorde det, og gravde den ned ved et lite tre. Kan vi grave den opp? Ja, jeg tror vi gravde den ned her borte. Jeg trodde det var et mye mindre tre. Det er veldig lenge siden. Treet har vokst en del siden det. Jeg har funnet noe. Den gamle tidskapselen vår. Yippie! Og gleder meg til å åpne den. Gå litt unna nå, barn. Nå skal vi se hva vi har her. En gammel tegneserie. Det var favorittserien min. En tinnleke. Favorittleken min. Musikk. Favorittplater mi. Og en veldig gammel gulrot. Og den er min. For et godt valg, mamma. Og et videobånd av foreldrene deres da de var små. Hva tror dere vi finner i denne kulpen? Det er ikke noe spesielt i denne. Det er alltid noe, Peppa. Se godt etter. Ja, det er noe der. Ja, det er en krabbe. Krabben klyper bestefar i fingeren. Så slem du er, herr krabbe. Se, Georg. Herr krabbe går sidelengs. Georg later som han er en krabbe. Peppa vil også være krabbe. Vi er slemme krabber. Klyp, klyp, klyp. Klyp, klyp, klyp. Hjelp! Det er to slemme krabber som vil klype meg. Klyp, klyp, klyp. Vi er slemme krabber. Klyp, klyp, klyp. Husj, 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 slemme krabber. Gå hjem til kulpene deres. Ja! Vi kikker i flere kulper. Hva ser du for noe? En konkylie. Kan du høre havet i den? Hva mener du? Hvis du holder den inntil øret, kan du høre havet. Wow! Jeg kan høre havet. Det var en fin konkylie. Georg, kan du også finne en konkylie? Her! Det er noe annet. Peppa har rett. Det er noe helt annet. Georg har funnet et fossil. Aviser skal i den røde bøtta, Georg. Nå som vi har samlet nok ting, så kan vi dra til gjenvinningsstasjonen. Jippi! Kom, så drar vi! Mamma Gris tar flaskene. Peppa tar blikkboksene. Og Georg tar avisene. Er alle sammen klare? Ja, Pappa Gris! Da kjører vi! Gjenvinne, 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 må vi gi bokser, flasker, avispapir. Gjenvinne, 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 må vi. Dette er fru Kanins gjenvinningsstasjon. Vi er fremme! Jippi! Hallo der! Hallo, fru Kanin! Er det gjenvinningsavfall dere har? Ja, det er det. Det er flott. Sett i gang. Hva er det fru Kanin gjør? Hun gjenvinner rustne gamle biler. Wow. Hvem kan si meg hvilken kasse flaskene skal i? Den grønne. Riktig. Og boksene skal i den blå kassen. Nå var du flink, Peppa. Georg vil gjenvinne avisene. Ok, Georg. Nå kan du ta avisene. Ja. Sånn. Nå har vi gjenvunnet nok for i dag. Ja. Nå drar vi hjem. Og hvor er bilen vår hen? Bilen deres er borte. Se opp!
fru kanin vil gjenvinne bilen deres. Georg liker trekke opp båten sin. Mamma, kan du trekke opp båten min? Din båt trenger ikke å trekkes opp, Peppa. Peppas båt er en seilbåt. Vinden blåser den framover. Jeg liker ikke båten min. Den gjør jo ingenting. Det er fordi det ikke blåser i dag. Kanskje den bare trenger litt hjelp. Jeg skal puste og pruste og blåse båten din av sted. Hurra! Den gikk veldig fort. Peppa liker seilbåten sin. Her er Peppas venn, Susi Sau. Hei alle sammen. Hei Susi. Vi leker med båtene våre. Jeg har med speedbåten min. Må den trekkes opp? Nei, den har batterier. Susis speedbåt må ha batterier for å gå. For en fin speedbåt. Unnskyld, fruen. Her er Hasse hund med bestefar hund. Hei alle sammen. Hei. Hallo, Hasse. Se på den nye julebåten bestefar har lagd til meg. Du, verden, det var fine greier. Hva driver den? Den er dampdrevet. Jeg bare slår på denne spaken. Wow! For en fantastisk julebåt. Her er Katrine kanin med moren sin. Hallo alle sammen. Hei Katrine. Vi leker med båtene våre. Skulle ønske jeg hadde en båt. Katrine kanin har ingen båt. Klokka er ett. De er sent ute, som vanlig. Hvordan går det med potetene? De må nok stå i ovnen litt til. Det er bestemor Gris. Hallo, bestemor Gris. Vi står fast i bilkø. Ingen fare. Vi er også forsinket. Bestefar Gris har brukt alt for mange poteter. Jeg ser dere snart da. Stakkars, de står fast i en bilkø. Høres ut som jeg har tid til å hente noen poteter til. Bestefar da. Det går så sakte framover. Vi kommer aldri fram til bestemor og bestefar. Peppa har rett. Vi bør prøve en annen vei. Men det er ingen andre hovedveier. Jeg vet om en snarvei. Ha det bra, alle sammen. Vi skal ta en snarvei. Ha det, Peppa. Lykke til. Mamma Gris tar en snarvei for å komme forbi køen. Snarveien er full av humper. Dette er kjempegøy. Er du sikker på veien? Ja da. Hallo, Ener. Vi tar en snarvei, vi. Se, der har vi hovedveien igjen. Godt gjort, mamma Gris. Men vi er fortsatt bak bilen til Hasse. Hallo! Velkommen tilbake. Uff da, snarveien til mamma Gris hjalp ikke det spor. Flott, lunsjen er klar. Og det viktigste av alt, potetene er ferdige. Lunsjen er klar, men Peppa og familien hennes har ikke kommet ennå. Hallo, det er bestefar Gris. Vi er like ved huset. Men trafikken går fortsatt sakte som en snegle. En veldig, veldig treg snegle. Se, Georg. Se så mange sølepytter. Peppa og Georg har på seg gummistøvler. De vil hoppe opp og ned i sølepyttene. Peppa elsker å hoppe opp og ned i sølepytter. Georg elsker også å hoppe opp og ned i sølepytter. Se! Verdens største sølepytt! For en diger sølepytt! Peppa! Georg! Nå er badet klart! Pappa og mamma, vi fant verdens aller største sølepytt! Ja, jeg ser det. Fort opp i badet. Kan vi ikke få leke ute bare litt til? Nei, dere skal bade nå. Ja, bading! Er
Er ikke du og Georg søvnige? Nei, pappa. Vi er ikke søvnige i det hele tatt, Viggo. Om ikke Peppa og Georg er søvnige, så er jeg det. Jeg også. Før sengetid tar Peppa og Georg et bad. Peppa liker å plaske. Georg liker å plaske. Peppa og Georg liker begge å plaske. Nå er det nok plasking. Nå må dere opp og få på dere pysjene. Å, kan vi ikke få bli i badekaret bare litt grann til? Nei, nå er badet over. Nå må dere pusse tennene. Før de legger seg, pusser Peppa og Georg tennene. Ok, det er nok pussing. Opp i sengene. Å, jeg tror tennene våre trenger litt mer pussing. Når dere har lagt dere, skal pappa Gris lese eventyr. Jippi! Takk, bestefar. Hva er det? Det er et skummelt monster på salaten. Monster. Det er ikke noe monster. Det er bare en liten snegle. Hvor ble det av den? Den gjemmer seg i skallet sitt. Er det der den bor? Ja, det er sneglens hus. Se, nå kommer den ut igjen. Hallo, lille snegle. Bestefar, har sneglen en seng i huset sitt? Nei, Peppa. Hvis jeg var en snegle, ville jeg hatt en seng og et bord og en stol og et kjøleskap og TV i et hjørne. Bestefar, hva spiser snegler? Ja, for det meste spiser de grønnsakene mine. Oi, gi deg, din frekke Laban. Bestefar, Georg og jeg vil leke frekke snegler. Disse kurvene kan være skallene deres. Sånn, nå ser dere ut som to frekke snegler. Og jeg skal spise opp all salaten til bestefar Gris. Nei, hold dere unna den fine salaten min, frekke snegler. Og når bestefar Gris kjefter på meg, gjemmer jeg meg i det lille huset mitt. Alle vennene til Peppa kommer. Hallo, bestefar Gris. Hei på deg, Susi. Er du kommet for å leke med Peppa og Georg? Ja! Jeg vet sannelig ikke hvor de er. Det er bare meg og de to sneglene her. Vi er frekke snegler. Vi er frekke snegler. Kontoret mitt er i toppetasjen. Vi må ta heisen opp dit. Kan jeg få trykke på knappen? Nå tror jeg det er Georgs tur. Trykk på den øverste knappen, Georg. Oi! Heisen frakter Peppa, Georg og pappa Gris helt opp til øverste etasje. Wow! Øverste etasje. Dørene åpnes. Dette er kontoret til pappa Gris. God dag, alle sammen. God dag, pappa Gris. God dag, pappa Gris. Herr Kanin og fru Katt jobber sammen med pappa Gris. Jeg har to helt spesielle gjester med meg i dag. Peppa og Georg. For en ære. La oss ta en omvisning. Herr Kanin, kan vi begynne ved pulten din? Ja, det kan vi godt. Min jobb dreier seg bare om tall. Jeg tar veldig viktige papirark. Jeg tar et gummistempel. Og så stempler jeg arkene. Wow! For en fin jobb herr Kanin har. Kan jeg få stemple litt? Det kan du godt. Jeg skal bare finne et ark til deg. Det er et ark her. Det er nok best at du bruker et blankt ark. Vær så god. Peppa liker å stemple med gummistempel. Jeg liker å gjøre jobben til herr Kanin. Nå går vi videre. Neste stopp er pulten til fru Katt. Miau. Hallo, Peppa og Georg. Hallo. Jobben min handler om å tegne former i en datamaskin. Så må jeg skrive ut formene.
Wow! Og her er en kopi til. Tusen takk. For en fin jobb fru Katt har. Hva er det? Det er en metalldetektor. Den kan finne nedgravde skatter. Bestefar Gris bruker metalldetektoren for å finne nedgravde skatter. Aha! Metalldetektoren har funnet noe. Vi graver det opp. Det var en liten mynt. En skatt. Hurra! Vi prøver å finne mer. Aha! Vi har funnet noe annet. Det høres stort ut. Du store min, den skatten vi har funnet nå er jammen tung. Uff da, det er vel ingen skatt. Det er jo en rusten gammel handlevogn. Kanskje vi har lett nok etter skatter. Hvem blir med og bygger et digert sandslott? Jeg! For en god idé, bestemor Gris. Jeg skal bare se til båten. Bestemor Gris hjelper barna å bygge et digert sandslott. Og bestefar Gris gjør viktige ting ombord på båten. Dette er herlig. Kanskje jeg bare skal lukke øynene et lite øyeblikk. Bestemor og barna bygger et digert sandslott. De trenger masse, masse sand. De bruker bøtter til å lage tårn på slottet. For et flott sandslott. Hurra! På tid å dra hjem. Hvor er båten hen? Se, bestemor! Nei! Bestefar Gris har sovnet, og båten driver av gårde. Vi må få vekket bestefar. Æsj! Georg vil ikke ha på seg sydvesten sin. Peppa! Georg! Kom inn nå! Det regner for mye til å leke ute nå. Georg, hvor er sydvesten din? Georg er blitt forkjølet. Stakkars lille Georg, du høres ikke bra ut. Ikke vær redd, jeg ringer doktor Brunbjørn. Du snakker med doktor Brunbjørn? Jaha. Du får legge Georg, så kommer jeg innom. Takk for det, doktor Brunbjørn. Adjø! Må Georg kjøres på sykehus og få medisiner? Nei, han må bare gå og legge seg. Så Georg er ikke egentlig ordentlig syk? Så innmari ekkelt! Stakkars Georg, nå må vi få deg i seng. Georg, nå må du holde sengen en stund. Nei. Georg vil ikke holde senga. Georg, du må holde senga til du er bedre. Hvorfor det? Fordi du må holde deg varm. Hvorfor det? Fordi doktor Brunbjørn sier det. Hallo, hvor er pasienten min? Gap opp og si a. Georg er litt engstelig. Peppa, du er stor og modig. Kan du vise Georg hvordan han sier a? Det er klart. Georg har en forkjølelse. Trenger Georg medisiner? Nei, men han kan få et glass varm melk ved sengetid for å hjelpe ham å sove. Ballongen stiger høyt opp i skyene. Hvor er himmelen hen? Ikke vær redd, Peppa. Vi flyr bare gjennom en sky. Wow! Himmelen er tilbake! Hurra! Stor ballong, stor ballong. Stor og rund med fin fasong. Se, vi flyr høyt i sky. Flyr og flyr og flyr og flyr. Se, Teddy. Vi flyr veldig høyt. Peppa, forsiktig så du ikke mister... Teddy! Jeg mistet Teddy!
Ta det med ro, Peppa. Vi skal redde Teddy. Hold dere fast, alle sammen! Nå går vi ned! Fru Kanin får ballongen til å gå ned, så de kan redde Teddy. Jeg ser ikke Teddy noen steder. Der er han! Teddy sitter fast i et tre. Jeg kan bruke ankeret til å redde Teddy med. Sakte, sakte. Sånn, ja. Pappa Gris har reddet Teddy. Teddy, hurra! Høf da, ingen holder øye med hvor de flyr. Se opp! Vi går rett mot et tre! Hold dere fast! Først satt Teddy fast i et tre, og nå sitter vi fast i et tre. Pappa Gris, vet du hvor vi er? Du vet ikke, gjør du vel? Nei. Se der da! Der er bestefar og bestemors hus. Ja, vi må være i bestefar Gris hage. Som jeg trodde. Ohoi der! Bestemor Gris og bestefar Gris! Du store min. Ohoi der, fru Kanin! Vi trenger hjelp! Bestefar! Vi kommer ikke ned! Ingen fare! Jeg har en stige! Hurra! Her er presangen din, Georg. Dinosaur! Jeg visste at det ville være en eller annen dinosaur-greie. Ho, ho, ho. Klem den på magen. Så skummel! Georg, jeg har laget et bursdagskort til deg. Kan du gjette hva det er bildet av? Georg vet ikke. Jeg hadde tenkt å male en blomst til deg. Georg er ikke noe glad i blomster. Men til slutt så malte jeg heller en dinosaur. Det var da et fint bilde, Peppa. Ja, jeg er veldig flink til å male. Nå skal vi dra et helt spesielt sted for å gi Georg en ekstra gave. Yippie! Kom igjen! Men hvor skal vi? Vent og se. Så kjører de av sted for å gi Georg en ekstra gave. Skal vi på sirkus? Nei, men det er et like morsomt sted. Er det kino da? Nei, mye bedre. Jeg klarer ikke å gjette. Hvor kan det være de skal? Så er vi fremme. Familien har kommet til museet. Hvorfor er vi på museet? Kom, så får dere se. Hva kan den ekstra bursdagsgaven være? Georg, hva liker du aller best i hele verden? Dinosaur. Åh, dinosaur! Georgs ekstra gave er et besøk i museets dinosauravdeling. Dumme gamle dinosaurer en gang til. Susi, vil dere komme inn og få litt fruktkake? Mamma Gris har to fruktkakestykker til Susi og Peppa. Mamma, Susi har en fantasivenn. Han heter Leon Løve. Aha! Og liker han fruktkake også? Leon elsker fruktkake. Ikke vær så dum, Peppa. Det var ikke Leon. Det var jo deg. Leon vil helst ha sjokoladekake. Jeg har ikke sjokoladekake. Vil ikke Leon ha fruktkake? Han kan prøve et lite stykke. Mamma Gris gir litt kake til Susis fantasivenn. Georg leker med herr dinosaur. Dinosaur. Georg, du sitter på Leon. Georg vet ikke at Susi har en fantasivenn. Leon Løve sier at han ikke orker hele kakestykket, så Georg kan få resten. Tror du vi kan leke oppe nå? Ja, vi kan kle oss ut. Jeg spurte Leon, Peppa. Leon sier at han liker å kle seg ut. Flott! Kom da, Leon. Peppa og Susi skal kle seg ut. Peppa vil være en fe. Jeg lover deg ett ønske.
Mitt ønske er å bli dronning Susi. Og Leon Løve skal være hoffnaren. Han vil ikke være hoffnaren. Han vil være konge. Her er pappa Gris. Mamma Gris forteller at du har en helt spesiell gjest. Det er bare Susi, pappa. Er du sikker på at det ikke er noen flere, Peppa? All right. Hurra! Nå kan vi begynne å male. Dumme Georg. Store barn stikker ikke henne opp i malingen. Georg liker å male med fingrene. Det blir flott. Tror du jeg kan få en potet, mamma Gris? De er ikke kokt ennå, pappa Gris. Er du sulten, pappa? Jeg har ikke tenkt å spise den. Følg med nå. Hva er det pappa Gris gjør? Nå, hvem kan si meg hva dette er? En blomst, vel? Flinke pappa. Jeg elsket å male da jeg var ung. Hvor er nå de gamle malesakene mine? Pappa, hvorfor har du den rare lua på deg? Dette er en baskerlue. Den får meg i humør til å male bilder. Nå, hva skal jeg male? Godt valg, Georg. Jeg maler det gamle kirsebærtreet. Hva er det? Det heter et staffeli, Peppa. Det holder lerretet. Hva er et lerret? Det er omtrent som papir for helt spesiell maling. Er det tannpasta? Nei, Peppa. Dette er spesialmaling for voksne malere. Sånn, hvilken farge skal vi begynne med? Ta rødt. Hvorfor rødt, Peppa? Fordi rødt er yndlingsfargen min. Det er et leketog. Det er ikke noe leketøy. Hun heter Gudrun. Hun er et miniatyrlokomotiv. Men må det ikke ha jernbanespor å gå på? Nei da. Jeg har nemlig satt bilhjul på Gudrun, så hun kan kjøre hvor hun vil. Bestefar, kan vi få kjøre med Gudrun? Stig på, dere! Full fart forover! Ha det, bestemor! Ser dere siden? Peppa og Georg liker det lille toget til bestefar. Bestefars tog sier tut-tut-tut-tut-tut-tut. Tut-tut-tut. Bestefars tog sier tut-tut-tut. Dagen lang. Og grisene på tog sier nøff, nøff, nøff. Nøff, nøff, nøff. Nøff, nøff, nøff. Og grisene på tog sier nøff, nøff, nøff. Dagen lang. Her kommer bestefar hund og Hasse hund. Hallo. Hallo, Hasse. Jaså, dere leker med leketog. Leketog? Gudrun er ikke noe leketøy. Og du og den lille kranbilen din, da? Lille kranbil? Redningsbilen min er da i hvert fall et skikkelig kjøretøy. Bestefar, kan jeg få kjøre med toget? Du får velge selv, Hasse, hvis du heller vil leke med togen. Takk, bestefar! Ja. Ha det bra! Fru Kanin kjører skolebussen. På venstre side ser vi noen hauger med trær på. Hei, alle sammen. Hei, Peppa. Alle Peppas venner er her. Kan vi få kjøre med toget? Pappa Zebra ser på TV. Sånn, det var bedre. Jeg fulgte jo med, jo. Men det der var litt kjedelig, pappa. Nå skal pappa Zebra legge seg. Han må opp tidlig i morgen for å levere posten. Det er sant, mamma Zebra. Ikke bli for lenge oppe, da. God natt, mamma. Peppa og vennene hennes skal sove i soveposer. Zoes små tvillingsøstre, Susu og Sasa, vil være med på overnattingen. Overnattinger er bare for store jenter.
De er så små og søte. Kan de få bli? Ok, men dere må love å holde dere våkne. Vi lover! Wow, et piano! Jeg tar pianotimer. Hør nå. Blinke, blinke, stjernelil. Kan jeg få prøve? Jeg også! Blinke, blinke, stjernelil. Nå må dere være stille, så pappa Zebra får sove. Opp i soveposene med dere. Hva skal vi gjøre nå? På overnattinger pleier det alltid å være et nattgilde. Hva er et nattgilde? Vi spiser ting vi ikke får lov til. Åh! Jeg vet om noe godt, men vi må være veldig stille. Hysj, Susie. Peppa. Vær stille. Peppa og Georg har funnet en sølendam. Peppa og Georg elsker å hoppe opp og ned i sølepyter. Jeg først. Det er så kaldt at pytten er blitt til is. Det er veldig glatt. Det er ikke noe morsomt. Så kommer mamma og pappa Gris. Åh, flott! En sølepytt! Pappa Gris elsker å hoppe i sølepytter. Stopp, pappa! Oi! Ho-ho-ho! Det var nære på. Godt at jeg har så god balanse. Pappa, sølepyttene er bare is i dag. Vi kan ikke hoppe i dem. Blås i det. Vi kan mate endene med brød. Ja! Peppa og Georg liker å mate endene. Hallo, ender. Vi har litt brød til dere. Endene liker brød. Oi. Det er så kaldt at dammen er blitt til is. Og isen er veldig glatt. Unnskyld at vi ler fram. Men det så ganske morsomt ut. Det begynner å snø. Snø! Peppa og Georg elsker snø. Georg, vi fanger snøfnugg. Peppa og Georg fanger snøfnugg. Georg har fanget et snøfnugg. Peppa har fanget et snøfnugg. Puster du dypt inn og blåser. Bade. Georg, nå kan du prøve. Dypp pinnen ned i miksen. Ta den opp. Pust dypt inn. Og blås. Georg prøver alt han kan, men han har ikke pust nok. Georg, du blåste ikke hardt nok. Jeg vet hvordan Georg kan lage bobler. Dypp pinnen i såpen. Så tar du den opp og vifter med den. Bla, bla. Det går enda bedre hvis du løper. Bla, bla. Vent på meg! Georg synes det er gøy å lage bobler. Og Peppa synes det er gøy å sprekke dem. Bobler er kjempegøy! Nei, men det er ikke mer boblemiks igjen. Det er slutt på boblemiksen. Og det ordner vi, Peppa. Jeg har en idé. Mamma Gris, kan du hente en bøtte til meg? Ja, pappa Gris. Peppa, du henter såpe. Ja vel, pappa Gris. Og Georg, hent den gamle tennisrekketen min. En bøtte, litt såpe, en tennisrekket. Hva er det pappa Gris tenker på? Først må jeg ha litt vann. Så såpen. Og så
var det tennisrekketen. Takk, Georg. Og følg med nå. Oh, wow! Pappa Gris har lagd sin egen boblemix. Nå er det frikvarter. Ja! Emily, vil du leke ute sammen med de andre? Å, ja! Kan noen vise Emily hvor vi leker? Ja da, fru Gazelle. I frikvarteret leker Peppa og de andre i skolehagen. Klarer ikke ta meg. For et leven de lager. Vi ser hvem som kan rope høyest. Ok, jeg roper først. Squeak, squeak. Det var ganske høyt. Nå er det Zoe Zebras tur. Så Susi Sau. Og Hasse Hund. Det var veldig høyt. Min tur. Min tur. Nei. Min tur. Peppa er høyest. Emily, nå er det deg. Jeg vet ikke om jeg tør. Jo, Emily. Ok, da prøver jeg. Å, du store, det var høyt. Wow! Gjør det en gang til. Nå er ikke Emily genert lenger. Emily, vil du leke favorittleken min? Hva er favorittleken din da? Å hoppe opp og ned i sølvpytter. Det er min favorittlek også. Peppa elsker å hoppe opp og ned i sølepytter. Emily elsker å hoppe opp og ned i sølepytter. Dette ser kjekt ut. Fru Gazelle elsker å hoppe opp og ned i sølepytter. Alle elsker å hoppe opp og ned i sølepytter. Iskrem, kom og få! Det er fru Kanin. Hun kommer med is. Hei, mamma Gris. Hallo, fru Kanin. Fire is, er du snill. Tusen takk, fru Kanin. Georg, du glemte å lukke døra. Polly kan ha fløyet sin vei. Rolig nå, Peppa. Polly er sikkert inne fremdeles. Nei, det er hun ikke. Oh. Polly er blitt borte. Nå blir bestemor og bestefar veldig lei seg. Kanskje vi skal se etter i hagen. Se! Hva er det? Hva er det mamma Gris ser i hagen? Der er Polly! Hurra! Men pappa, hvordan skal vi få Polly ned fra treet? Ikke vær redd, Peppa. Jeg skal redde Polly. Kom nå, Polly. Har du lyst på en kopp te? Å nei, Polly har fløyet høyere opp i treet. Uff da. Vær forsiktig, pappa. Ikke fall ned fra treet sånn som du alltid gjør. Slapp av, Peppa. Jeg skal passe godt på. Kom her nå, Polly. Fuglefri! Hva er det Georg skal, tro? Georg har hentet Pollys fuglefrø. Det er det beste Polly vet. Georg har fått Polly ned fra treet. Hurra! Hva er den lyden? Mobiltelefonen til pappa ringer. Hva? Hallo? Bestemor Gris. Hallo, pappa Gris. Er alle klare? Ja, pappa Gris. Da kjører vi. Dinosaur! Georg har glemt igjen herr dinosaur. Georg, du må ta bedre vare på herr dinosaur. Dinosaur! Vi er alle sammen helt sikre på at det ikke er noe mer vi har glemt igjen. Ja, pappa Gris! Teddy! Jeg har glemt Teddy. Hvor la du en Teddy da? Jeg tror det var på kjøkkenbordet. Peppa, du må lære deg å ta vare på Teddy. Teddy! Da prøver vi igjen. Alle klare? Ja, pappa Gris! Da kjører vi!
Her er spiseplassen. Nå er vi fremme. Hurra! Det er herlig med sånne skogsturer. Det er så stille og fredelig. Der er Zoe Zebra og pappaen hennes, herr Zebra postmann. Hallo, herr Zebra. Har du noe post til oss? Ingen levering i dag, nei. Jeg har fri i dag. Nei, vi skal ha piknik i dag. Vi også. Dere, hvorfor lager vi ikke en stor piknik? Ja! For en herlig piknik. Kan Georg og jeg få gå fra bordet og leke med Zoe? Ja, Peppa. Zoe, jeg har med tedden min. Jeg har med apen min. Dinosaur. Jeg har med et piknik-sett. Skal vi leke piknik? Der er Emma. Det dukker alltid opp når vi skal ha piknik. Wow. Forstørrelsesglasset får øyet til Georg til å se digert ut. Det dere detektiver trenger nå er et mysterium å løse. Pappa, hva er et mysterium? Et mysterium er noe detektiver er flinke til å finne ut av. Som å finne ting som er blitt borte. Jeg har det! Vi kan finne lekedinosaurien til Georg. Den pleier alltid å bli borte. Dinosaur. Her, dinosaur er ikke blitt borte. Hva med brillene dine, pappa? Du leter alltid etter dem. Ikke i dag. Jeg har dem jo på meg. Det er urettferdig. Vi har ingen mysteriumer. Skal jeg lage et mysterium for dere? Ja, pappa. Pappa Gris skal lage et mysterium. Nå, hva ligger på bordet? Den lille fisken, Teddy, et troll i eske og herr dinosaur. Det stemmer. Se nøye nå, og prøv å huske alt sammen. Den lille fisken, Teddy, et troll i eske og herr dinosaur. Har dere dem i hodet? Ja. Ok, da må dere gå ut et lite øyeblikk. Jeg skal rope når jeg er klar. Det høres ut som at pappa går opp i annen etasje. Og nå kommer han visst ned igjen. All right. Dere kan få komme inn igjen nå. Det er en ting som mangler på bordet. Vet dere hva? Herr dinosaur er der. Den lille fisken, troll i esken. Så hvem er altså borte? Teddy! Ja visst! Teddy er borte. Godt gjort, Peppa og Georg. Det var veldig lett for oss. Vi er berømte detektiver. Som jeg sa, jeg bare slipper noen frø på bakken. En liten fugl spiser bestefar Gris blomsterfrø. Hei! Vekk fra frøene mine! Så det var der frøene mine havnet. I magen til den lille fuglen. To småfugler til spiser av frøene til bestefar. Se! Usj! Hva er alt dette bråket? Bestemor Gris, fuglene spiser opp blomsterfrøene mine. Så vi må jage bort fuglene. Det hjelper ikke å jage dem. De kommer bare tilbake. Se, vi trenger et fugleskremsel. Hva er et fugleskremsel? Et fugleskremsel er en stråmann som skremmer bort fugler. En storartet idé, bestemor Gris. Jeg lager et. Kom alle sammen. Ha det bra, små fugler. Vi skal lage et fugleskremsel. Her er redskapsbua til bestefar Gris. Her er det nok av ting å lage fugleskremsel av. Først må vi ha to stokker og litt hyssing. Vi skal finne det. Peppa har funnet to stokker. Georg har funnet hyssing. Flott! Jeg binder stokkene sammen for å lage kroppen. Bestemor Gris har funnet litt strå og en gammel sekk. Det er flott! Jeg putter strå i sekken og lager hodet. Så må vi ha noe fugleskremsel kan ha på seg. Jeg har en veske med gamle klær. Georg har funnet en kjole. Til
heter Georg. Herr Fugleskremsel vil vel ikke ha på seg kjole? Peppa har funnet en frakk. Dette er parken. Vi er fremme! Yippie! Mamma, hvorfor er alle bladene våte og gule? Det er høst nå, Peppa. Om høsten blir været kaldere, og bladene skifter farge. Prr, som det blåser! Vi sparker ball og holder oss varme! Ja! Min tur! Den skulle da ikke gå den veien. Vinden blåser ballen av gårde. Ballen er i andedammen. Jeg bruker denne kjeppen for å nå den. Bare litt lenger, pappa. Vær forsiktig, pappa gris. Ikke vær redd. Jeg har nesten... Pappa, er vannet kaldt? Ja, litt grann. Vinden har blåst ballen opp av dammen. Det var flaks. Ja, det var jammen flaks. Det begynner å blåse enda mer. Hold på luene deres. Nei, vinden tok med seg lua til Georg. Så, Georg, pappa får nok tak i lua di. Fort deg, pappa! Den er i det lille treet. Jeg får klatre opp og hente den. Treet er alt for tynt til å tåle vekten din, pappa gris. Så, hvordan skal vi få lua ned? Enkelt. Jeg bare rister litt på treet. Kanskje jeg må riste litt hardere. Oi! Nå er dagen snart over, og alle foreldrene har kommet. Mamma og pappa, vi har lagd en tidskapsel. Pappa gris, akkurat tidsnok til å hjelpe oss å grave hull. Ja visst. Pappa gris graver et hull i skolehagen til tidskapselen. Sånn! Kan vi grave den opp nå? Nei, den skal ligge i jorda i mange år. Jeg orker ikke vente så lenge. Peppa, du er akkurat som pappaen din da han var liten. Er jeg? Ja, jeg husker da jeg var hans lærer. Har du vært pappas lærer? Ja, og alle de andre foreldrenes. Ikke sant? Jo, frukassene! Da foreldrene deres var små, lagde de også en tidskapsel. Ja, vi gjorde det, og gravde den ned ved et lite tre. Kan vi grave den opp? Ja, jeg tror vi gravde den ned her borte. Jeg trodde det var et mye mindre tre. Det er veldig lenge siden. Tre har vokst en del siden det. Jeg har funnet noe. Den gamle tidskapselen vår. Yippie! Og gleder meg til å åpne den. Gå litt unna nå, barn. Ja, frukassene. Nå skal vi se hva vi har her. En gammel tegneserie. Det var favorittserien min. En tinnleke. Favorittleken min. Musikk. Favorittplader mi. Og en veldig gammel gulrot. Og den er min. For et godt valg, mamma. Og et videobånd av foreldrene deres da de var små. Hva tror dere vi finner i denne kulpen? Det er ikke noe spesielt i denne. Det er alltid noe, Peppa. Se godt etter. Ja, det er noe der. Ja, det er en krabbe. Krabben klyper bestefar i fingeren. Så slem du er, herr krabbe. Se, Georg. Herr krabbe går sidelengs. Georg later som han er en krabbe. Peppa vil også være krabbe. Vi er slemme krabber. Klyp, klyp, klyp.
to slemme krabber som vil klype meg. Klyp, klyp, klyp. Vi er slemme krabber. Klyp, klyp, klyp. Husj, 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 slemme krabber. Gå hjem til kulpene deres. Ja! Vi kikker i flere kulper. Hva ser du for noe? En konkylie. Kan du høre havet i den? Hva mener du? Hvis du holder den inntil øret, kan du høre havet. Wow! Jeg kan høre havet. Det var en fin konkylie. Georg, kan du også finne en konkylie? Her! Det er noe annet. Peppa har rett. Det er noe helt annet. Georg har funnet et fossil. Aviser skal i den røde bøtta, Georg. Nå som vi har samlet nok ting, så kan vi dra til gjenvinningsstasjonen. Jippi! Kom, så drar vi! Mamma Gris tar flaskene. Peppa tar blikkboksene. Og Georg tar avisene. Er alle sammen klare? Ja, pappa Gris! Da kjører vi! Gjenvinne, må vi. Bokser, flasker, avispapir. Gjenvinne, må vi. Dette er fru Kanins gjenvinningsstasjon. Vi er fremme! Jippi! Hallo der! Hallo, fru Kanin! Er det gjenvinningsavfall dere har? Ja, det er det! Det er flott! Sett i gang! Hva er det fru Kanin gjør? Hun gjenvinner rustne gamle biler. Wow! Hvem kan si meg hvilken kasse flaskene skal i? Den grønne! Riktig! Og boksene skal i den blå kassen. Nå var du flink, Peppa. Georg vil gjenvinne avisene. Ok, Georg. Nå kan du ta avisene. Ja! Sånn. Nå har vi gjenvunnet nok for i dag. Ja. Nå drar vi hjem. Og hvor er bilen vår hen? Bilen deres er borte. Se opp! Fru Kanin vil gjenvinne bilen deres. Georg liker trekkoppbåten sin. Mamma, kan du trekke opp båten min? Din båt trenger ikke å trekkes opp, Peppa. Peppas båt er en seilbåt. Vinden blåser den framover. Jeg liker ikke båten min. Den gjør jo ingenting. Det er fordi det ikke blåser i dag. Kanskje den bare trenger litt hjelp. Jeg skal puste og puste og blåse båten din av sted. Hurra! Den gikk veldig fort. Peppa liker seilbåten sin. Her er Peppas venn, Susi Sau. Hei alle sammen. Hei Susi. Vi leker med båtene våre. Ja, med speedbåten min. Må den trekkes opp? Nei, den har batterier. Susis speedbåt må ha batterier for å gå. For en fin speedbåt. Unnskyld, fruen. Her er Hasse hund med bestefar hund. Hei alle sammen. Hei. Hallo, Hasse. Se på den nye hjulbåten bestefar har lagd til meg. Du, verden, det var fine greier. Hva driver den? Den er dampdrevet. Jeg bare slår på denne spaken. Wow! For en fantastisk hjulbåt. Her er Katrine Kanin med moren sin. Hallo alle sammen. Hei Katrine. Vi leker med båtene våre. Skal
skulle ønske jeg hadde en båt. Katrine Kanin har ingen båt. Klokka er ett. De er sent ute, som vanlig. Hvordan går det med potetene? De må nok stå i ovnen litt til. Det er bestemor Gris. Hallo, bestemor Gris. Vi står fast i bilkø. Ingen fare. Vi er også forsinket. Bestefar Gris har brukt alt for mange poteter. Jeg ser dere snart, da. Stakkars, de står fast i en bilkø. Høres ut som jeg har tid til å hente noen poteter til. Bestefar, da. Det går så sakte fremover. Vi kommer aldri frem til bestemor og bestefar. Peppa har rett. Vi bør prøve en annen vei. Men det er ingen andre hovedveier. Jeg vet om en snarvei. Ha det bra, alle sammen. Vi skal ta en snarvei. Ha det, Peppa. Lykke til. Mamma Gris tar en snarvei for å komme forbi køen. Snarveien er full av humper. Dette er kjempegøy. Er du sikker på veien? Ja da. Hallo, Ener. Vi tar en snarvei, vi. Se, der har vi hovedveien igjen. Godt gjort, mamma Gris. Men vi er fortsatt bak bilen til Hasse. Hallo. Velkommen tilbake. Uff da, snarveien til mamma Gris hjalp ikke det spor. Flott, lunsjen er klar. Og det viktigste av alt, potetene er ferdige. Lunsjen er klar, men Peppa og familien hennes har ikke kommet ennå. Hallo, det er bestefar Gris. Vi er like ved huset. Men trafikken går fortsatt sakte som en snegle. En veldig, veldig treg snegle. Se, Georg. Se så mange sølepytter. Peppa og Georg har på seg gummistøvler. De vil hoppe opp og ned i sølepyttene. Peppa elsker å hoppe opp og ned i sølepytter. Georg elsker også å hoppe opp og ned i sølepytter. Se! Verdens største sølepytt! For en diger sølepytt! Peppa! Georg! Nå er badet klart! Pappa og mamma, vi fant verdens aller største sølepytt! Ja, jeg ser det. Fort opp i badet. Åh, kan vi ikke få leke ute bare litt til? Hohoho, nei. Dere skal bade nå. Bada! Ja, bading! Er ikke du og Georg søvnige? Nei, pappa. Vi er ikke søvnige det hele tatt, Viggo. Om ikke Peppa og Georg er søvnige, så er jeg det. Jeg også. Før sengetid tar Peppa og Georg et bad. Peppa liker å plaske. Georg liker å plaske. Peppa og Georg liker begge å plaske. Nå er det nok plasking. Nå må dere opp og få på dere pysjene. Kan vi ikke få bli i badekar bare litt grann til? Nei, nå er badet over. Nå må dere pusse tennene. Før de legger seg, pusser Peppa og Georg tennene. Ok, det er nok pussing. Opp i sengene. Jeg tror tennene våre trenger litt mer pussing. Når dere har lagt dere, skal pappa Gris lese eventyr. Jippie! Peppa og familien hennes er fremme hos Tonje. Hei, alle sammen. Hei, hei, Peppa og Georg. Dette er Tonje. Peppa og Georgs større kusine. Men hvor er den nye slektningen vår? Her er den nye babyslektningen. Den nye slektningen er en bitteliten grisunge. Så nydelig. Er det en jentebaby? Nei, det er en gutt. Skulle ønske det var en jente. Jeg også. Georg er glad for at det er en gutt. Dinosaur. Babyen er nok for liten til å leke med dinosaurer. Georg, babyen vil ikke leke med deg. Den vil mye heller leke med meg. Peppa, babyen er alt for liten til å spille ball med deg.
Men hvis den ikke kan leke med en dinosaur eller en ball, hva kan den da? Den spiser, og den sover. Og så gjør den sånn. Tante Gris, får jeg holde babyen? Ja, hvis du er veldig forsiktig, kan du få holde Alexander. Alexander? Det er navnet hans. Lille Alexander. Et stort navn for en sånn liten gris. Det er ganske fint, selv om det er en gutt. Det er kjempestor. Åh, hva er den lukten? Kanskje Alexander trenger å skifte bleie. Så ekkelt. Peppa, da du var baby, gikk du også med bleier. Det gjorde jeg ikke. Mamma, kan jeg leke med Peppa og Georg i hagen? Ja. Åh, jeg hadde glemt hvor glad jeg er i å sykle. Åh, jeg hadde glemt hvor tungt det er å sykle oppover. Bakken begynner å bli ganske bratt. Jeg liker ikke å sykle oppover. Men se den flotte utsikten. Åh, du store, dette er hardt arbeid. Mamma Gris, du tror jo ikke. Unnskyld, pappa Gris. Jeg var så betatt av utsikten. Peppa og familien hennes har kommet opp på toppen av åsen. Og der er alle vennene hennes. Hallo, Peppa! Hallo! Vi skal ha kappløp med syklene våre. Nei. Vil du være med på løpet, Peppa? Ok. Hvis vi bare kan sykle nedover, så. Ok. Peppa og vennene hennes skal ha kappløp ned bakken. Er alle klare? Klare! Dere kan starte når jeg tuter med hornet. Sånn som dette. Pedro har startet for tidlig. Stopp, Pedro! Løpet har ikke begynt ennå. Unnskyld, herr Gris. Jeg skulle bare la dere vite at hornet lyder sånn som dette. Stopp! Beklager, Pedro. Denne gangen var det min feil. Neste gang jeg tuter med hornet, da er det start. Sa han start? Jeg tror det. Start! Ja, kjør da, Peppa. Men pappa, du tutet ikke med hornet. Passehund er i ledelsen. Vent på meg! Ui! Jeg er barn! Godt gjort, Peppa! Ja. Jeg er veldig flink til å sykle nedover. Får vi komme inn? Nei, for dette er gutthulen. Den er bare for gutter. Men jeg liker sånne slott. Slott er ikke like fint som trøyter. Kom, jenter. Jeg er kongen på slottet. Og alle slott må ha et flagg. Wow! Oi, de har et flagg. Vi trenger ikke et tåpelig flagg. Her kommer bestemor Gris. Hei, jenter. Har dere lyst på noe? Kan vi få et flagg? Og det må være bedre enn det guttene har. Jeg skal se hva jeg finner. Jeg er kongen på slottet. Ho-ho! Alle slott må ha en telefon. Hold denne. Hold dette snøret stramt, så kan dere snakke med guttene. Vi vil ikke snakke med guttene. Og vi vil i hvert fall ikke snakke med jentene. Bestemor Gris har funnet et flagg til jentehytta. Denne kjolen blir et fint flagg. Tusen takk, bestemor. Det er ikke så fint som guttenes flagg. Skulle ønske vi var i slottet. Alveprinsesser bor i slott. Hvis jeg var en alveprinsesse, ville jeg bodde i en trehytte. Kan vi komme bort til dere? Vær så snill. Bare hvis dere sier at slottet vårt er best. Slottet er best. Jeg blir her i trehytta mi. Slottet er supert! Huff da, det regner, og slottet har ikke noe tak. Pass! Peppa og Georg synes det er gøy når posten kommer. Vi har fått
to brev i dag. Dette er til pappa Gris. Å, så spennende. Kjære herr Gris, vennligst betal regningen snarest. Au. Hva er en regning? Det høres ikke noe morsomt ut. Nei, regninger er ikke morsomt. Mamma, er det andre brev til deg? Nei, dette er til Peppa og Georg. Wow! Et brev til Georg og meg! Vil dere komme i bursdagen min? Hilsen Zoe Zebra. Zoe har invitert Peppa og Georg i bursdagsselskapet sitt. Yippie! Nå må dere skrive et svar til Zoe for å si at dere kommer i selskapet. Kan du hjelpe oss å skrive det, mamma? Å, ja da. Peppa og Georg skal skrive et svar til Zoe. Hva vil du si til henne? Kjære Zoe. Kjære Zoe? Så vet jeg ikke hva vi skal skrive. For eksempel, vi vil gjerne komme i selskapet ditt. Vennlig hilsen, Peppa og Georg. Hvilken konvolutt skal vi bruke? Den røde. Til Zoe Zebra. Og helt til slutt, frimerke. Nå er brevet klart til å postes. Her er postkassa, og her er Hasse, Susi, Pedro, Katrine og Emily Elefanten. Alle sammen poster brev. Og her er Peppa med brevet sitt. Sånn. Men hva skjer nå da? Hallo alle sammen! Hei, Peppa! Fikk du brevet mitt om bursdagsselskapet? Ja, og jeg har skrevet et svar til deg. Å, så fin! Å, du verden, så mange brev i dag! Og dette brevet er fra meg. Det er veldig, veldig, veldig viktig. Pappa Gris trekker opp gjøkuret. Sånn! Pappa Gris stiller klokka på riktig tid. Klokka er nesten 9. Pappa, kan vi få se gjøken nå? Ja, ja, dere skal snart få se gjøken. Hvordan ser den ut da, pappa? La meg tenke litt. Den beveger hodet sitt, sånn her. Og så flakser den med vingene, sånn her. Og den sier... Koko! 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 For en bråkete liten gjøk du er, Georg. Se! Nå er det like før det skjer noe. Wow! Dumme Georg, du gikk glipp av gjøken. Gjøken var en kjempeflott fugl. Den sa koko! Og du gikk glipp av den. Ikke tenk på det, Georg. Du kan se gjøken neste gang. Men da må du vente. Gjøken kommer bare ut én gang i timen. Å vente er kjedelig. Kom igjen, Georg, så går vi ut og leker. Georg vil ikke ut og leke. Han venter på å se gjøken. Klokka nærmer seg 10. Georg har ventet på gjøken i nesten en time. Georg, bli med å leke. Herre dinosaur vil også leke med deg. Grrr. Dinosaur. Georg gikk glipp av gjøken nå igjen. Så, Georg. Gå ut og lek i hagen, du. Her er Susi Sau, Katrine Kanin, Hasse Hund, Zoe Zebra, Kara Katt, Emily Elefant og Pedro Pony. Peppas venner er flinke til å gå på skøyter. Peppa vil også gå på skøyter. Hallo, alle sammen. Hei, Peppa. Er det første gangen du prøver å stå på skøyter? Ja. Jeg kan godt lære deg det. Nei, takk, Susi. Jeg er sikker på at jeg kan det fra før. Ok, bli med meg da. Dette er jo helt umulig. Jeg vil ikke gå på skøyter aldri mer. Så, Peppa. Alle faller innimellom når de går på skøyter. Det gjør jeg også det. Se nå. Oopsie daisy. Ho-ho. Dumme pappa. Ho-ho-ho-ho. Georg, vil du gå på skøyter? Nei.
Georg har aldri gått på skøyter før, og han er litt redd. Jeg tar meg av Georg, så kan du lære Peppa å gå på skøyter. Det er lett å gå på skøyter, Peppa. Bare spark fra med beina og skli. Spark, spark, skli. Skjønner? Spark, spark, skli. Spark, spark, skli. Dette er enkelt. Jeg klarer det på egen hånd nå, mamma. Spark, spark, skli. Spark, spark, skli. Veldig bra, Peppa. Se på meg! Jeg går på skøyter! Peppa gjør det veldig bra. Ja, jeg er en veldig god lærer. Brems nå, Peppa! Ellers krasjer du med noen. Ikke vær redd, mamma. Jeg er veldig god til å gå på skøyter. Hvor er bremsen? Å nei, jeg glemte å lære Peppa hvordan man stopper. Jeg klarer ikke å stoppe. Se opp! Mamma lærte deg å gå på skøyter, men jeg lærte deg hvordan du faller. Ja, og jeg er veldig flink til å falle. Georg, vil du også gå på skøyter? Nei. Jo, kom, Georg. Det er gøy. Jeg skal lære deg. Aller først så må du... Georg, kom tilbake. Jeg lærer deg å gå på skøyter, jo. En overraskelse. Georg går glimrende på skøyter. Wow! Se på Georg! Oi! Peppa og Georg kan ikke se hverandre. Peppa og Georg elsker å leke i det høye gresset. Pappa Gris vil lese avisen sin. I dag passer det godt å bare slappe av. Pappa Gris liker å slappe av. Å, du store min, Pappa Gris. Vi har vist latt hagen vokse ut av kontroll. Hva mener du med det, Mamma Gris? Gresset? Det må klippes. Jeg synes det er fint, jeg. Sånn litt villmarksaktig. Mamma, pappa, bli med å leke det høye gresset. Det er gøy. Ok, vi kan leke med denne flekkeballen. Ja! Hvor ble det av den? Ballen ble borte i det høye gresset. Nå finner vi den aldri. Kanskje det er på tide å klippe gresset? Ja, pappa Gris. Jeg henter gressklipperen. Den må være her inne. Her er den. Pappa Gris har funnet gressklipperen. Den er litt gammel og rusten. Sludder! Den tar gresset på 0,0. Den er litt rusten, ja. Jeg kan jo ringe bestefar Gris og spørre om vi kan låne hans gressklipper. Du trenger ikke å ringe bestefar. Jeg må bare dytte litt hardere. Gressklipperen til pappa Gris er i dårlig stand. Jeg har det. Vi ringer bestefar. Hallo? Du snakker med bestefar Gris. Hallo, bestefar Gris. Kan du hjelpe oss å klippe litt veldig høyt gress? Ja, så klart. Jeg kommer med en gang. Ha du. Dette er nok en jobb for Betsy. Peppa og Georg er hos tannlegen og venter på å bli undersøkt. Venting er kjedelig. Dette bladet er jammen interessant. Det står bare om poteter. Peppa, Georg, nå kan dere komme inn til tannlegen. Hurra! Dette er doktor Elefant, tannlegen. God dag, Peppa. Har du pusset tennene godt? Ja, doktor Elefant. Flott. Nå, hvem først? Jeg først, for jeg er stor jente. Se på meg, Georg. Da kan du se til deg opp. Hold deg fast. Og gap opp, er du snill. Litt høyere, takk. Sånn, ja. Nå skal vi se her.
Doktor Elefant bruker et lite speil til å se på Peppas tenner. Jeg håper ikke du har spist for mye søtsaker, Peppa. Det er ganske vanskelig å snakke med munnen på hvitt gap. Sånn, nå er du ferdig. Du har rene, pene tenner. Hun tar etter meg. Kan jeg få den spesielle rosa drikken? Ja, men du må ikke svelge det. Spytt ut igjen. Georg, nå er det din tur. Nei! Georg vil ikke at det skal være hans tur. Kanskje du kan holde her, dinosaur, mens tannlegen undersøker deg? Dinosaur! Hyggelig å hilse på deg her, dinosaur. Det er ingen ekte dinosaur. Den er bare av plastikk. Hold deg fast. Du er veldig flink, Georg. Nå får jeg se tennene. Fru Kanin kjører bussen. Full fart forover! Elever, hør etter nå. I dag skal vi på tur opp i fjellet. Jippi! Har alle med seg matbokser? Ja, fru Gazelle. Fru Gazelle, kan vi få spise lunsjen vår nå? Peppa da, det blir lunsj når vi kommer opp i fjellet. Peppa, hva har du i matboksen din? Et rødt øple. Jeg har et grønt øple. Vi bytter. Ok. Peppa, Susi, hva gjør dere nå? Susi sa jeg skulle åpne matboksen min. Peppa sa vi skulle bytte epler. Ja, men spar nå litt til fjellturen da. Ja da, fru Gazelle! Bussen er kommet til foten av fjellet. Veien opp på fjellet er veldig bratt. Kom igjen, buss! Dette klarer du! Kom igjen, buss! Hurra! Peppa og de andre er på toppen av fjellet. Se på utsikten! Wow! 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 Hvem sa det? Det er ekkoet ditt. Hva er et ekko? Et ekko er lyden du hører når du snakker høyt oppe i fjellet, som dette. Jodeleiho! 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 Det er morgen. Peppa og Georg skal besøke Katrine Kanin i dag. Mamma Gris kan kjøre, så skal jeg lese kartet. Er du sikker på det? Vi kjører oss alltid bort når du leser kartet. Vi kommer nok frem. Ja vel. Er alle sammen klare? Ja, mamma Gris. Så la oss dra! Peppa og Georg er veldig spente. De har aldri vært hos Katrine Kanin før. Pappa, er det langt igjen? Ifølge kartet bor Katrine på den neste haugen. Dette var merkelig. Det er her Katrine Kanin skulle bo. Vi har kjørt oss bort. Det er bare et gulrotbedd her. Hvor er det Katrine Kanin bor, hen, tro? Hei, alle sammen! Hei, Katrine! Skal vi leke sammen på soverommet mitt? Soverommet? Men hvor er huset ditt da? Peppa kan ikke se Katrines hus noe sted. Denne haugen er huset vårt. Det heter en kaninhule. Jeg skal vise dere. Ha det så lenge. Ha det, pappa! Kom inn! Vi har ingen trapper. Men vi har tunneller. Wow! Katrines hus er litt annerledes enn Peppas. Her er soverommet vårt. Wow! Der er seng og et vindu og en lekekasse, akkurat som oss. Ja, klart det. Jeg liker huset ditt. Skulle ønske jeg var en kanin. Jeg har det. Skal jeg lære dere begge å være en kanin? Ja, gjerne. Først må dere rynke på nesa og pipe. Sånn her.
Squeak, squeak. Squeak, squeak. Veldig bra, Peppa Kanin og Georg Kanin. Peppa, kan du se noe interessant her ute? Bare trær og trær og enda flere kjedelige trær. Du ser ikke godt nok etter, Peppa. Ok, så skal jeg se godt etter. Men det er ikke noe mer å se på. Hva er det? Peppa har funnet noen fotspor. Hvem har lagd de sporene? Dinosaur. Georg, det er ikke dinosaurspor. Skal vi følge sporene og se hvem som lagde dem? Ja! Shhh! Vi må være veldig stille, så vi ikke skremmer bort noe. Ja, mamma. Georg, shhh! Peppa og Georg følger fotsporene. Se! Sporene ble laget av en liten fugl. Den flyr opp i et tre. Wow! Her, Peppa. Ta en titt i kikkerten. Kikkerter får alt til å se større ut. Jeg ser 1, 2, 3 fugleunger. Og hva spiser de, tro? Æsj, de spiser mark. Det er ekkelt, det. Georg har funnet flere fotspor. Så små fotspor. Disse sporene blir laget av maur. De samler blader de skal spise. Har de tenkt å ha salat til lunsj? Ja. Mens vi snakker om lunsj, skal vi spise nå? Og nistekurven? Pappa Gris, du glemte nistekurven i bilen, ikke sant? Jo, men det er ikke noe problem. Vi går bare tilbake til bilen og spiser. Men hvilken vei skal vi gå? Det ser vi på kartet. Denne veien. Au! Hvem satte det treet der? Det står ikke på kartet. Pappa Gris, har vi gått oss bort igjen? Ja. Hvor er bestemor Gris? Hallo, vennene mine. Det er stemmen til bestemor Gris, men hvor er hun? Bestemor Gris? Her er jeg. Bestemor Gris! Bestemor Gris! Hvorfor er bestemor på taket? Jo, vi rydder på loftet. Hva er loftet? Det er der vi legger de gamle tingene våre. Sånn som deg, bestefar? Haha! Ting som er enda eldre enn meg. Kan vi hjelpe til? Ålreit! Loftet til bestemor og bestefar er helt øverst i huset. Der er luken til loftet. Hvordan kommer vi opp dit da? Jeg har et smart knep. Hallo, små vennene mine. Det er bestemor. Bare kom opp. Dette er loftet vårt. Wow. Det er veldig fullt. Ja, det er fullt av gammelt skrot. Peppa og Georg skal hjelpe oss med å finne ting å kaste. Flott, vi kan begynne med å kaste denne kassa. Nei, ikke den da. Men trenger vi denne da? Ja, men det er jo flaskeskuta mi. Og denne. Det er den andre flaskeskuta mi. Og disse. Det er de andre flaskeskutene mine. Jeg trenger alle sammen. Vel, noe må vi kaste. Men hva med denne esken her da? Nei, ikke hattene mine. Uff da. Vi orker hvis ikke å kaste noe. Jeg vet det. Vi lar Peppa og Georg bestemme. Ok. Da kaster vi den gamle kofferten. Hva? Ikke den vel? Det er ikke noen hvilken som helst koffert. Det er en platespiller. Pappa Gris har laget middag. Peppa! Georg! Nå er det middag! Det er spaghetti! Er det noe i veien, Peppa? Peppa og Susie har kranglet litt i dag. Men nå savner jeg Susie litt. Vi kan jo ringe henne. Hallo, fru Gris. Kan Peppa få snakke litt med Susie? Hallo, Susie. Hallo, Peppa. Vi kan være venner igjen. Hvis du sier du angrer. Jeg angrer på at jeg sa du jukset.
selv om jeg så at du gjorde det. Å ja, da angrer jeg på at vi har vært bestevenner. Det gjør ikke noe. Det er enkelt å finne en ny bestevenn. Det er en fin solskinnsdag, og alle barna er på lekeplassen. Hassehund står på karusellen med sin bestevenn, Pedro Pony. Georg er i dumphusken med sin bestevenn, Richard Kanin. Susie Sau sitter i husken, helt alene. Peppa spiller minigolf, helt alene. Så kommer Emily Elefant. Får jeg bli med? Ja! Emily, Susie Sau er ikke min bestevenn nå lenger. Så du kan være bestevenn min. Men min bestevenn er Kara Katt. Miau. Zoe, hvis du vil, så kan du være bestevennen min. Men bestevennen min er Katrine Kanin. Mamma Gris ser på lekeskap på internett. Aha! Nå, hvilket skal vi velge? Kan vi få det der, mamma? Det ser perfekt ut. Mamma Gris bestiller lekeskapet. Gratulerer! Ditt lekeskap er nå bestilt. Jippi! Det er morgen, og postmannen, herr Zebra, kommer med en spesialpakke. Post! Spesialpakke til frøken Peppa Gris og den unge herr Georg. Hva er det? Det er et lekeskap. Det virker litt grann flatt. Ja, dere må sette det sammen. Ingen fare, Peppa. Det er ingen sak for mamma og pappa å fikse det. Ha det! Ha det! Ha det! Hva skal vi gjøre nå? Nå setter vi sammen lekeskapet. Ja! Det var rart. Det er ingen anvisninger. Kanskje det er så lett å sette opp at det ikke trengs anvisninger? Mamma, kan vi hjelpe til? Ja, først må jeg ha en hylle. Her er en grønn hylle. Tusen takk, Peppa. Og så må jeg ha fire bein. En, to, tre, fire. Fire blå bein, mamma. Supert! Dette er gjort på et blunk. Her er en rød dør, mamma Gris. Tusen takk skal du ha. Sånn, ferdig. Kjempebra, mamma Gris. Det er veldig lite. Hvordan skal vi få plass til alle lekene? Ja, det er kanskje litt lite. Georg har funnet en del til. Kanskje det er en ekstra hylle? Ja. Her er det vi skal slå leir. Pust inn den herlige, friske luften, unger. Ja, sånn skal det pustes. Nå setter vi opp teltene våre. Peppa og klassen hennes setter opp teltene sine. Elever, nå må hver og en av dere finne en å dele telt med. Susi, vil du dele telt med meg? Jeg har lov til å dele med Zoe. Unnskyld, Susi, men jeg har lov til å dele med Katrine. Katrine, du lovte å dele med meg. Ja. Emily, hvem vil du dele telt med? Zoe. Ok. Flott. Nå kan du dele telt med meg. Ok. Nå trenger jeg kvister til å lage leirbål med. Vi kan finne kvister. Men Pedro og jeg vil finne kvister. Ja, da kan alle gå og finne kvister. Peppa og vennene hennes samler kvister til leirbålet. Veldig bra! Det er kveld, og Peppa og vennene hennes sitter rundt leirbålet. Dere, skal vi synge en sang? Ja! Kan vi ikke ta bing-bong-sangen? Jeg vet ikke. Fru Gazelle, vi tar bing-bong-sangen da. All right.
Vi slår av litt lang og synger vår sang med et bing og et bang og et bing. Bang, bing, bu, bing, bang, bing. Bing, bang, bing, li, bang, li, bu. Bang, bing, bu, bing, bang, bing. Peppa, ring med klokken. Skal bli kapten Peppa. Jeg er litt sulten, jeg. Det er jeg også. Bestefar la igjen litt mat ned i byssa. Hva er en bysse? En bysse er et lite kjøkken på en båt. Bli med og se. Peppa og Georg blir med inn i båten. Wow! For et bittelite kjøkken. Hvor er maten da? Det naturlige stedet er vel her. Oh. Oh. Der var det ingen mat. Da må den være her. Og det er heller ikke mat. Dette kjøkkenet har alt mulig på feil sted. Wow, en TV. Pappa Gris finner ikke maten. Nei, nå gir jeg opp. Hvis dette var kjøkkenet mitt, ville jeg hatt maten her. Oh. Så flott, Peppa! Peppa har funnet maten. Så godt! Åh, der er Emme. Hallo, fruan. Vil du ha litt brød? Peppa og Georg liker å mate Emme. Pass opp! Langt siv forut! Ingen fare. Bestefars båt kommer lett gjennom det. Sitter vi fast? Neida, vi tar reversen. Sitter vi fast nå? Ja. Uff da, bestefars båt sitter fast i sivet. Jeg skal gå ut i og skyve litt. Vær forsiktig da, pappa Gris. Jeg vet hva jeg gjør. Når jeg sier kjør, start motoren. Ja vel, kapten pappa Gris. Kjør! Pappa Gris skjøv båten ut av sivet. Hurra! Mamma Gris prøver lysbryteren, men lyset kommer ikke på. Det må være et strømbrudd. Hva er et strømbrudd? Et strømbrudd er når vi ikke har elektrisitet. Hva er elektrisitet? Elektrisitet er det som får alt til å virke i huset vårt. Kommer elektrisiteten tilbake? Ja, og i mellomtiden må vi finne fram en lykt. Jeg tror vi har en lykt nede i kjelleren. Ok, jeg går og henter den. Er du sikker på at det går bra, da? Ja da! Jeg ser veldig godt i mørket. Hvem la den der? Pappa! Slo du deg? Nei da! Det er bare litt mørkt her nede. Nå kom jeg på det. Jeg tror lykten er på kjøkkenet. Aha! Mamma Gris fant lykten. Kan jeg få lov til å holde lykten, mamma? Vær så god. Georg, se på meg. Peppa gjør seg skummel. Så, Georg, det er bare Peppa. nå må vi si til pappa at vi har funnet lykten. Pappa er fortsatt i kjelleren og leter etter lykten. Den må da være her et sted. Heldigvis var den på kjøkkenet hele tiden. Litt av et lykketreff. Ho, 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 ho. Nå må vi bare vente til strømmen kommer tilbake igjen. Og hvor lenge må vi vente? Sånn omtrent? Ja, jeg tipper vi må vente omtrent ganske lenge. Men Georg, jeg hadde tenkt å danse vi. Wee! Georg kaster ballen så høyt han kan. Og tar den imot. Det der klarer jeg også. Oi. Peppa bommet på ballen. Dette her var en dum lek. Her kommer Peppas beste venn, Susi Sau. Susi har med to tennisrekkerter. Hei, Peppa. Hei, Susi. Har du lyst til å spille tennis? Ja, det høres gøy ut. Ta imot, Susi. Susi bommet på ballen. Åh. Peppa bommet på ballen.
Peppa og Susi synes det er gøy å spille tennis, men Georg føler seg glemt. Åh, stakkars Georg. Du kan ikke spille tennis. Vi har bare to racketer. Jeg har en idé. Georg kan være ballgutt. Ja, det er en veldig viktig jobb. Georg skal være ballgutt. Han må hente ballen når den blir slått for langt. Her kommer den, Susi. Åh, jeg bommet! Ballgutt! Tusen takk, ballgutt! Åh, ballgutt! Tusen takk, ballgutt. Ballgutt! Uff da, Georg liker ikke denne leken. Georg, hvorfor har du på deg romdrakten? Du skulle vært i pysjen nå. Georg er veldig interessert i romfart. Georg, ta deg romhjelmen, så kan du drikke melk. Nå er det leggetid, unger. Om kvelden liker Georg å høre på romuroen sin. Nei, verdensrommet nå igjen. Det er kjedelig. Rommet er aldri kjedelig. Det er fullt av stjerner. Jeg ser jo ingenting, jo. Det er for mørkt. Det er lettere å se stjernene når man er ute. Får vi lov til å gå ut nå? Peppa, du er jo i pysjen din. Kanskje. Hvis dere tar på dere jakker utenpå pysjene, så kan vi gå ut bare i kveld. Hurra! Pappa, hvorfor ligger du på ryggen på bakken? Det er lettere å se stjernene sånn. Se på de stjernene der, og trekk en strek mellom dem. Den heter Karlsvognen. Oh. Ja, og de to stjernene bakerst peker mot Nordstjernen. Wow! Nordstjerne, Nordstjerne, hei på deg, her er jeg. Kan vi kjøre en tur til deg? Hohoho, nei, Peppa. Stjernen er alt for langt borte. Enda lenger borte enn til stranda? Ja, men de virker mye nærmere. I en stjernekikkert. Har vi en stjernekikkert da? Nei, men bestefar Gris har en stor stjernekikkert. Kan vi dra til bestefar og bestemor nå? Det er alt for sent. Vi kan vel dra bort bare i kveld, pappa Gris. Mens pappa Gris er på jobben, kan vi gjøre klar alle overraskelsene til ham. Først lager vi bursdagskaken hans. Vi har i smør, sukker og mel. Og så har vi oppi et egg. Og det viktigste av alt, sjokoladebitene. Mamma Gris lager sjokoladekake. Pappa Gris elsker sjokoladekake. Så rører jeg litt. Mamma, kan jeg få røre? Ja, Peppa. Peppa liker å røre. Georg vil også prøve. Ok, Georg. Nå har du rørt nok. Sånn, sjokoladekaken til pappa Gris. Hurra! Nå skal vi bare sette den i ovnen. Mamma, kan jeg slikke av skjeen? Ja, du kan slikke av skjeen, og Georg kan slikke av bollen. Jippi! Peppa og Georg elsker sjokoladekakeglasur. Stakkars pappa Gris, han går glipp av all moroa. Mamma, kan jeg ringe pappa på jobben og gratulere han? Det var en pen tanke. Her er kontoret hvor pappa Gris jobber. Hallo, dette er herr Kanin. Kan jeg få snakke med pappa Gris, tror du? Det er til deg, pappa Gris. Det høres viktig ut. Hallo, det er pappa Gris her. Gratulerer med dagen, pappa! Hurra for deg! Tusen takk, Peppa. Ikke kom sent hjem da, pappa. Ha det! Ha det! Gratulerer med dagen, pappa Gris! Takk for det.
Nå er det bare én ting igjen før pappa kommer hjem. Ja, bursdagsoverraskelsen hans. Hysj, Georg. Husk at det er hemmelig. Klar, ferdig, gå! Jeg kan løpe 100 kilometer i timen. Jeg kan løpe 1 000 000 kilometer i timen. Peppa, Susie, slutt å prate og løp! Åh! Katrine Kanin leder. Men huff da, Peppa og Susie ligger helt sist. Kom igjen, Peppa! Kom igjen, Katrine! Katrine Kanin vant. Og Peppa og Susie kom sist. Vinneren av løpet er Katrine Kanin. Hurra! Tusen takk. Jeg hadde vunnet hvis ikke du hadde snakket til meg, Susie. Så, Peppa. Husk, det viktigste er ikke å vinne, men å delta. Ja, pappa. Neste øvelse er lengdehopp. Georg og Richard må se hvem som kan hoppe lengst. Georg, løp så fort du kan, og så hopper du så langt du kan. Georg, klar, ferdig, gå! Georg har hoppet så langt han kan. Og nå er det Richard Kanins tur. Hvis Richard ikke tar fart, så hopper han ikke særlig langt. Richard Kanin, klar, ferdig, hopp! Richard Kanin hoppet lenger enn Georg. Og vinneren er Richard Kanin. Hurra! Georg, du må huske, det viktigste det er ikke å vinne, men å delta. Neste øvelse er stafett. Hvert barn må velge en forelder å løpe med. Georg har funnet brillene til Pedro. Dumme Georg. Her har du dem. Tusen takk. Pedro, hvorfor går du med briller? Jeg må det, fordi optikeren sier det. Hva er en optiker? Faren min er en optiker. Han undersøker om du ser godt. Hvordan da? Kikker han inn i hodet ditt? Nei, han tar en synsprøve. Skal jeg gi deg en synsprøve? Ja, gi meg en synsprøve. Ok. Interessant. Lukk et øye og si hva du ser. Nå ser jeg Georg. Så lukker du begge øynene. Nå ser jeg absolutt ingenting. Ser du ingenting? Det var skikkelig interessant. Jeg tror du trenger briller. Åh, gjør jeg det? Ja. Pedro, nå skal vi hjem. Jeg kommer. Ha det bra, Pedro. Nei. Ha det bra. Mamma, jeg må ha briller. Hva? Pedro ga meg en synsprøve, og jeg trenger briller. Jeg tror synet ditt er helt fint. Nei, mamma. Når jeg lukker øynene, så ser jeg ingenting. Men det er ingen som kan se noe med lukkede øyne. Hva er dette med å trenge briller? Pedro kan alt om briller, han. Faren hans er optiker. Ja vel, Peppa. Da tar vi deg med til optikeren til en synsprøve. Kan vi gå med én gang? Georg, vil du også ha synsprøve? Nei. Hallo, det er bestefar Hund. Hjelp, bilen vår vil ikke starte. Hasse, vi må ut på redningsoppdrag. Yippie! Her kommer hjelpen. Her kommer hjelpen. Se, der er Hasse og bestefar Hund. Yeah! Bestefar Hund vet alt om bilen. Er det alvorlig? Nei, dere har bare sluppet å få bensin. Hva skal vi gjøre? Jeg har nok av bensin på verkstedet mitt. Jeg tauer dere dit. Bestefar Hund tauer bilen tilbake til verkstedet sitt. Bestefar Hund fyller bensin på bilen.
Takk for det, bestefar hund. Så kommer Susi Sau og moren hennes i deres bil. Hei, pappa. Hei, Susi. Vi slapp opp for bensin, vi. Men bestefar hunden reddet oss. Wow, det var spennende. Ha det så lenge. Ha det så lenge. Å nei, all luften har gått ut av dekket. Må bestefar hunden komme og redde oss? Han må nok det. Hallo, det er bestefar hund. Jeg skjønner. Ikke få panikk, mamma sau. Jeg kommer. Her kommer hjelpen. Kan jeg få bli med? Hopp ombord, Peppa. Her kommer hjelpen. Her kommer hjelpen. Hallo, Susi. Vi er kommet for å redde dere. Hurra! Hurra! Peppa må velge en leke til loppemarkedet. Peppa, har du bestemt deg? Du behøver bare å velge én leke. Ja, og den bidrar til å betale for nytt skoletak. Ok, da vil jeg gi bort herdinosaur. Herdinosaur er favorittleken til Georg. Peppa, du kan ikke gi bort herdinosaur. Kan jeg ikke? Nei. Nei, det er sant. Unnskyld, Georg. Dinosaur. Kan du ikke gi bort det gamle troll i eske? Ok. Nå er det din tur, pappa. Hva? Alle må gi bort noe til loppemarkedet. Jeg gir denne hatten, og Georg gir ballen sin. Hva skal pappa gi to? Jeg vet det. Han kan gi TV-en. Ikke TV-en, vel? Nei. Den bruker vi for mye. Jeg har det! Pappas stinkende tøfler. Nei, lukter for vondt. Ja, jeg vet det! Pappas gamle stol. Men den er antikk. Hva betyr det å være antikk? Det er når noe er veldig gammelt og verdifullt. Men du fant den jo på fyllinga, pappa gris. Den er ikke verdt noe. Den blir mye verdt når jeg får lappet den. Det har du sagt i evigheter, pappa gris. Nå har jeg det. Jeg gir disse fine sokkene jeg fikk av bestemor. Fint. Jeg har kommet for å hente tingene deres til loppemarkedet. Her er de. Tusen takk. Og vil du ha med denne gamle stolen? Åh, ja, så snilt av deg. Det er første gang Georg er ved svømmebassenget. Du kan jo bare sette én fot i vannet. Kanskje du skulle prøve den andre foten? Kanskje Georg bør prøve begge føttene samtidig? God idé! Det er flott, Georg! Men du trenger ikke å plaske fullt så mye. Her kommer Katrine Kanin med lillebroren sin, Richard Kanin. Hei, Katrine! Hei, alle sammen! Richard, hold på dette brettet, så kan du øve på å sparke med beina. Georg, vil du prøve å sparke med beina? Det er bra, men prøv å ikke plaske. Store barn plasker ikke. De er veldig flinke til å svømme. Når Georg og Richard blir større, kan også de svømme som oss. Ikke sant, Katrine? Jo. Richard har en lekevannkanne. Hold opp, Richard. Uff da, Richard mistet vannkanna si ut i bassenget. Hjelp meg! Beklager, Richard. Jeg rekker den ikke. Den er for langt ned. Mamma! Jeg kan ikke svømme under vann. Ikke engang jeg kan svømme under vann. Kan du holde brillene mine, mamma gris? Hå!
Dette er parken. Vi er fremme. Yippie! Mamma, hvorfor er alle bladene våte og gule? Det er høst nå, Peppa. Om høsten blir været kaldere, og bladene skifter farge. Prr, som det blåser! Vi sparker ball og holder oss varme! Ja! Min tur! Den skulle da ikke gå den veien. Vinden blåser ballen av gårde. Ballen er i andedammen. Jeg bruker denne kjeppen for å nå den. Bare litt lenge, pappa. Vær forsiktig, pappa gris. Ikke vær redd. Jeg har nesten... Pappa, er vannet kaldt? Ja, litt grann. Vinden har blåst ballen opp av dammen. Det var flaks. Ja, det var jammen flaks. Det begynner å blåse enda mer. Hold på luene deres. Nei, vinden tok med seg lua til Georg. Så, Georg. Pappa får nok tak i lua di. Fort deg, pappa! Den er i det lille treet. Jeg får klatre opp og hente den. Treet er alt for tynt til å tåle vekten din, pappa gris. Så, hvordan skal vi få lua ned? Enkelt. Jeg bare rister litt på treet. Kanskje jeg må riste litt hardere. Oi! Iskrem, kom og få! Det er fru kanin. Hun kommer med is. Hei, mamma gris. Hallo, fru kanin. Fire is, er du snill. Tusen takk, fru kanin. Georg, du glemte å lukke døra. Polly kan ha fløyet sin vei. Rolig nå, Peppa. Polly er sikkert inne fremdeles. Nei, det er hun ikke. Polly er blitt borte. Nå blir bestemor og bestefar veldig lei seg. Kanskje vi skal se etter i hagen. Se, hva er det? Hva er det mamma gris ser i hagen? Der er Polly! Hurra! Men pappa, hvordan skal vi få Polly ned fra treet? Ikke vær redd, Peppa. Jeg skal redde Polly. Kom nå, Polly. Har du lyst på en kopp te? Nei. Polly har fløyet høyere opp i treet. Uff da. Vær forsiktig, pappa. Ikke fall ned fra treet sånn som du alltid gjør. Slapp av, Peppa. Jeg skal passe godt på. Kom her nå, Polly. Fuglefri! Hva er det Georg skal, tro? Georg har hentet Pollys fuglefrø. Det er det beste Polly vet. Georg har fått Polly ned fra treet. Hurra! Hva er den lyden? Mobiltelefonen til pappa ringer. Hva? Hallo? Bestemor Gris. Hallo, pappa Gris. Er alle klare? Ja, pappa Gris. Da kjører vi. Dinosaur! Georg har glemt igjen herr dinosaur. Georg, du må ta bedre vare på herr dinosaur. Dinosaur! Vi er alle sammen helt sikre på at det ikke er noe mer vi har glemt igjen. Ja, pappa Gris! Teddy! Jeg har glemt Teddy. Hvor la du en Teddy da? Jeg tror det var på kjøkkenbordet. Peppa, du må lære deg å ta vare på Teddy. Teddy! Da prøver vi igjen. Alle klare? Ja, pappa Gris! Da kjører vi! Her er spiseplassen. Nå er vi fremme. Hurra! Det er herlig med sånne skogsturer. Det er så stille og fredelig.
Der er Zoe Zebra og pappaen hennes, herr Zebra postmann. Hallo, herr Zebra. Har du noe post til oss? Ingen levering i dag, nei. Jeg har fri i dag. Nei, vi skal ha piknik i dag. Vi også. Dere, hvorfor lager vi ikke en stor piknik? Ja! For en herlig piknik. Kan Georg og jeg få gå fra bordet og leke med Zoe? Ja, Peppa. Zoe, jeg har med tedden min. Jeg har med apen min. Dinosaur. Jeg har med et piknik-sett. Skal vi leke piknik? Der er Emma. Det dukker alltid opp når vi skal ha piknik. Wow. Forstørrelsesglasset får øyet til Georg til å se digert ut. Det dere detektiver trenger nå er et mysterium å løse. Pappa, hva er et mysterium? Et mysterium er noe detektiver er flinke til å finne ut av. Som å finne ting som er blitt borte. Jeg har det! Vi kan finne lekedinosaurene til Georg. Den pleier alltid å bli borte. Dinosaur. Her, dinosaur er ikke blitt borte. Hva med brillene dine, pappa? Du leter alltid etter dem. Ikke i dag. Jeg har dem jo på meg. Det er urettferdig. Vi har ingen mysteriumer. Skal jeg lage et mysterium for dere? Ja, pappa. Pappa Gris skal lage et mysterium. Nå, hva ligger på bordet? Den lille fisken, Teddy, et troll i eske og herr dinosaur. Det stemmer. Se nøye nå, og prøv å huske alt sammen. Den lille fisken, Teddy, et troll i eske og herr dinosaur. Har dere dem i hodet? Ja. Ok, da må dere gå ut et lite øyeblikk. Jeg skal rope når jeg er klar. Det høres ut som at pappa går opp i andre etasje. Og nå kommer han visst ned igjen. All right. Dere kan få komme inn igjen nå. Det er en ting som mangler på bordet. Vet dere hva? Herr dinosaur er der. Den lille fisken, troll i esken. Så hvem er altså borte? Teddy! Ja visst! Teddy er borte. Godt gjort, Peppa og Georg. Det var veldig lett for oss. Vi er berømte detektiver. Som jeg sa, jeg bare slipper noen frø på bakken. En liten fugl spiser bestefar Gris blomsterfrø. Hei! Vekk fra frøene mine! Så det var der frøene mine havnet. I magen til den lille fuglen. To småfugler til spiser av frøene til bestefar. Se! Usj! Hva er alt dette bråket? Bestemor Gris, fuglene spiser opp blomsterfrøene mine. Så vi må jage bort fuglene. Det hjelper ikke å jage dem. De kommer bare tilbake. Se, vi trenger et fugleskremsel. Hva er et fugleskremsel? Et fugleskremsel er en stråmann som skremmer bort fugler. En storartet idé, bestemor Gris. Jeg lager et. Kom alle sammen. Ha det bra, små fugler. Vi skal lage et fugleskremsel. Her er redskapsbua til bestefar Gris. Her er det nok av ting å lage fugleskremsel av. Først må vi ha to stokker og litt hyssing. Vi skal finne det. Peppa har funnet to stokker. Georg har funnet hyssing. Flott! Jeg binder stokkene sammen for å lage kroppen. Bestemor Gris har funnet litt strå og en gammel sekk. Det er flott! Jeg putter strå i sekken og lager hodet. Så må vi ha noe fugleskremsel kan ha på seg. Jeg har en veske med gamle klær. Georg har funnet en kjole. Tydelig til Georg, herr fugleskremsel vil vel ikke ha på seg kjole. Peppa har funnet en frakk. Nå er dagen snart over, og alle foreldrene har kommet. Mamma, pappa, vi har lagd en tidskapsel. Pappa Gris,
akkurat tidsnok til å hjelpe oss å grave hull. Ja, ja visst. Pappa Gris graver et hull i skolehagen til tidskapselen. Sånn! Kan vi grave den opp nå? Nei, den skal ligge i jorda i mange år. Jeg orker ikke vente så lenge. Peppa, du er akkurat som pappaen din da han var liten. Er jeg? Ja, jeg husker da jeg var hans lærer. Har du vært pappas lærer? Ja, og alle de andre foreldrenes. Ikke sant? Jo, fru Gasselin. Da foreldrene deres var små, lagde de også en tidskapsel. Ja, vi gjorde det, og gravde den ned ved et lite tre. Kan vi grave den opp? Ja, jeg tror vi gravde den ned her borte. Jeg trodde det var et mye mindre tre. Det er veldig lenge siden. Treet har vokst en del siden det. Jeg har funnet noe. Den gamle tidskapselen vår. Yippie! Og gleder meg til å åpne den. Gå litt unna nå, barn. Ja, nå skal vi se hva vi har her. En gammel tegneserie. Det var favorittserien min. En tinnleke. Favorittleken min. Musikk. Favorittplader mi. Og en veldig gammel gulrot. Og den er min. For et godt valg, mamma. Og et videobånd av foreldrene deres da de var små.